Er det mulig å være skikkelig redelig og god når du omgås andre mennesker? Det skal vi snakke om i dag, blant annet. Velkommen til Einar Duenger Bøhns filosofipodd. I dag har jeg med meg det jeg liker å se på som samtidskunstens mørke fyrste. Ja. Er det noen som kan gjette hvem det er? Danny Larsen. Stemmer. Velkommen. Lord of Darkness. Takk skal du ha. Veldig hyggelig å være her. Fin podcast. Klingende, catchy navn på podcasten din, så det stas. Liker du jingle, eller? Melodien? Den jinglen er skikkelig kul. Er det du som spiller den selv? Ja. Det er det, ja. Jeg er veldig fornøyd med det. Det er selvkomponert, selvspilt, tatt opp på egen hånd. Hva slags gitar er det da? Gibson Les Paul. Å, fy fader. En voksforsterker. Det er som Guns N' Roses-fan, jeg også, så skjønner jeg hvorfor. Det er Slash har gjort det tydelig og klart. Du skal ha Les Paul. Ja, det er det kuleste. Estetisk sett det kuleste. Ja. Det er som en møblemang, liksom. Ja, jeg er helt enig. Det er et kunstverk. Du har et kunstverk på veggen, så blir du glad i det som en venn, og det gjør du med den Les Paul-gitaren. Jeg har enda ikke klart å kjøpe meg en Les Paul. Det er for at jeg tenker hver gang, det er så selvsagt at man skal ha en Les Paul. Så nå skal jeg prøve å gjøre noe litt annet, så ender jeg med å kjøpe noe som ser helt likt ut som en Les Paul, men ikke er en Les Paul. Så sist nå kjøpte jeg meg en ESP Limited, som også er en knallgitar. Ja, de er kule. Ja, det er jo metal-gutta sine gitar, det der. Ja. Jeg kjøpte min da i 290. Var det vel, 93, og det er en 92-modell, jeg kjøpte meg det 93 som konfirmasjonspenger. Og da var det via noen kontakter smuglet fra USA tollfritt, så vi bytta i bagasje på parkeringsplassen på Oslo S, cash mot gitar. Fy faen, det er rock'n'roll også. Det var skikkelig badass. Liksom, jeg tok meg penger, han bare, nei, bare hold det nede. Han ville ikke liksom vise. Det var skikkelig drug deal. Det var veldig kul. Mora mi var med da. Ja. Partner in crime der altså. Ja, det var veldig. Men det var ikke det vi skulle snakke om. Daniel Larsen, du er jo da proff snowboardkjører fra før. Ja, var er da riktig. Var proff snowboardkjører, og så er det i dag kunstner. Det stemmer. Billedkunstner. Mm-hmm. Nylig utstilling på Kittelsen-museet. Ja, det var min første soloutstilling og min første museumsutstilling, som var da på Theodor Kittelsen-museet under Blåfarveverket. Og det var jo sommer. Du er litt sånn Kittelsen-inspirert. Ja, jeg elsker Kittelsen. Det kom man ikke unna. Når jeg så bildene, så tenkte jeg liksom, jeg hørte Vardruna i bakgrunnen, og så jeg Kittelsen foran meg. Ja, der har du to av de tingene jeg liker mest i hele verden, så det ikke så rart. Ja, Vardruna er helt fantastisk. Jeg elsker Vardruna. De har inspirert meg mye. Kittelsen har også på en måte ligget i en sånn bakgrunn og vært noe jeg alltid har likt, men mer som en sånn, så sier jeg for noe, det hengte med som jeg også er en veldig black metal-fan da. Du kommer ikke under black metal og Theodor Kittelsen, det er jo coveret på black metal-album. Alle. Det var gøy å telle hvor mange black metal-album som har Kittelsen på coveret. Ja. Mitt mål er da å slå han, og være på enda flere black metal-coveret. Ja. Er du på noen black metal-cover? Ja da. Hvilke da? Jeg har gjort en del for Djevel. Veldig, veldig tøft black metal band. Og så har jeg gjort litt av hvert hit og dit. Har ikke helt oversikt akkurat nå. Stort sett så sier jeg nei da. Ja. Hovedregelen min er at du må liksom være, vi må være kamerater, og jeg må like musikken din. Ja. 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 Så der har du med en fordel at Theodor Kittelsen er dev og kan ikke si nei. Nei. Ja. Nei, jeg liker også black metal ganske godt faktisk. Altså sånn som jeg må innrømme at Bursum er min guilty pleasure. Ja, det er ikke så mange som innrømmer det, for han er jo en clean, gæren gjøk, ja. Men jeg står helt holden på at jeg klarer å skille kunst fra person, ja. Så jeg liker også Bursum veldig godt. Det er dritkult. Ja. Det er det beste av alt svartmetall, etter min mening. Ja, forskjellig musikk til forskjellig tid, men det er uten tvil også noe av min favoritt også, og jeg synes det er knallbra. Det er litt sånn kjipt at man også må da komme til å forbeholde på mange år som sier at men jeg synes at han er en dust. Ja, ja. Men det er jo flere, jeg synes ikke han er en dust. Jeg synes hans meninger er duste. Ja, det er bra skille. Det er jo flere sånne, altså, jeg leser Hamsun, jeg elsker Hamsun. Da er det også litt sånn, ja, men han var jo nazist. Ja.
Og så det sånn, jeg elsker Burzum. Ja, ja, men han jo gæren. Ja, ja. Ikke sant? Ja, men jeg elsker det fortsatt. Ja, det samme med Dostojevskij. Nå har du lært meg da å elske Dostojevskij. Hadde et litt småanstrengt forhold til jøder, kvinner, polakker, tyrkere. Ja, alt egentlig. Det meste. Det meste som ikke var erkerussisk. Ja, ja. Men vi kan jo komme inn på det vi skal. Nemlig, i dag skal vi se på Dostojevskij, mm-hmm. Idioten. Ja. Denne romanen. Så det litt rart da, vi skal lese romanen i dag, det har jeg ikke gjort før på denne podcasten. Men det går bra, for Dostojevskij liksom filosofenes romanforfatter. Veldig mye filosofi her. Det, ja, det vil jeg si. Jeg må nå, det skal komme en liten innrømmelse først. Altså, jeg er jo veldig stas å bli invitert på en filosofipodcast og møte for første gang en ordentlig ekte filosof her. men jeg har jo... Det var hvertfall riktig utstillingen din på Kittelsmuseet. Ja, det derfor, ja. For jeg har jo nemlig klart å prøve å gå opp til exfil. Altså det første du må gjøre på universitetet, tre ganger uten å få det til. Så dette kan bli interessant. Men hva var det som skar seg? Fy fader, og kjipt det var. Det var så kjedelig. Så du klarte ikke å motivere deg? Nei, det klarte ikke å motivere meg helt tatt. Var det i Oslo, eller? Ja, jeg var på Blindern. Jeg tenkte jeg bare leste på det, men det her jo så selvsagt. Men jeg tror det bare, det gikk ikke nok i dybden, egentlig. Det var for mye på overflaten. Ja. Jeg gadde ikke å ta det seriøst i hele tatt, så bare, dette klarer jeg alt for selvgod. Og tenkte jeg, dette går så bra, så dagen for eksamen, men det her går jo ikke i det helt tatt. Så prøvde jeg neste år, og så Captain Never Learn, det leste ikke da heller. Og tredje gang da smelte jeg meg opp, og så sa jeg, nei, fuck it. Ja, det vel bare tre forsøk, ikke det? Det fullt mulig. Jeg er av den typen som ikke har nødvendigvis en veldig formell utdannelse, så likhet med hovedpersonen i denne boken. Ja. Så... Men du har ikke det i kunst heller, ikke sant? Nei, jeg har selv lært på kunst også. Fordi du maler jo og tegner ganske sånn naturalistisk stilart. Det ikke abstrakt... Nei. Tull, som jeg ville sagt. Det ordentlig kunst. Ja, det ordentlig så du er ganske kunst. God på... Ja. Nei, jeg har egentlig bare... Du kan tegne, for å si det. Du kan tegne en hånd. Kan tegne en hånd. Akkurat hånd tror jeg er litt dårlig på. Men trær kan jeg tegne. Ja. Men jeg har alltid vært flink til å tegne. For jeg var liten av. Og det er egentlig bare den tingen jeg har prøvd å bli bedre på hele veien. Så jeg har liksom ikke... Jeg har vært sta nok til på en måte ikke la det bli kludret til av andre synspunkt på hva det skal være. Så ja, jeg er helt... Jeg har selv lært på en måte autodidakt. Ja. Men jeg har jo fått hjelp av mange. Faren min er jo supergod. Altså faren din er kunstner? Faren min er kunstner også, ja. Han er superdyktig, og jeg har masse venner som er så superdyktige, og jeg lærer jo av dem hele tiden. Så jeg, det er litt, sånn, litt feil å si selvlært, men jeg har ikke gått på skole. Nei. Merker du det i miljøet? At det er litt sånn, ja, men du er ikke utdannet? Jeg har ikke merket noe på det, men jeg hører at alle andre sier at det merker man. Jeg har ikke merket det. Jeg har ikke hørt noe negativt til å oppleve noe sånn. Men jeg hører at andre sier at det er sånn. Men, ja, Ingen som tør å si det, for du tegner så bra. Kanskje det. Hvis du tegner litt sånn dårlig, da hadde du hørt det. Ja, litt sånn... Det er redd for å bli tatt på altså. Det er sånn feil og sånt på det der ja. Du, hva gjør den der skyggen der? Ja, faen. Skyggen kommer fra feil side liksom ja. Ok, men Idioten, Dostojevskij ja. Dette er jo en av hans han har vel sånn fem store romaner mm-hmm. Som han er veldig kjent for. Han har mye da, men liksom det er fem sånne store. Det er jo da Forbrytelse og straff mm-hmm. Det er Idioten, det er en ung manns historie. Det er Brødrene Karamazov, og det er De besatte. Det er vel de fem sånn største romanene. Mm. Vi skal ta for oss Idioten. Dette var en av hans egne favoritter, skjønte jeg. Ja, han sier løse det at dette er den han liker egentlig best, og hele boka var jo egentlig et eksperiment, ettersom han ikke hadde noen videre plan for hvordan historien skulle utarte seg, men rett og slett bare se hvor den tok. For den er litt rotete. Den er sjukt rotete. Nå har jeg lest den, jeg har seriøst lest den tre ganger nå. Jeg har ikke lest Dostojevskij før. Nei, så var det ditt forhold til dette her før, fra før? Det var en av de der bøkene, eller det var en av de forfatterne jeg ville bare sette i bokhylla for å skryte at jeg liksom hadde lest den, uten at jeg egentlig hadde lest den. Det var noe jeg hadde lyst til. En eller annen gang skal jeg bli sånn kul nok til å lese Dostojevskij.
Prøvde meg på Tolstoy med Krig og fred en gang. Det ga jeg opp med en gang. Men når du inviterte meg til å lese denne boken, det var da i november, rundt når jeg fikk korona, så fikk jeg tak i boken og begynte å lese det da. Og nå, siden har jeg lest den da, jeg har lest den nå tre ganger, og fortsatt så det visse ting i denne boken her som jeg klør meg litt i huet over, for å skjønne hva det som skjer, altså. Ja. Det det, altså, helt enig. Ja, det kan ikke huske at jeg har lest den før heller, så jeg har lest den nå for første gang i jula, jeg også, når vi avtalte det her. Mm. Og så, i tillegg så gjorde jeg noe jeg aldri har gjort før. Jeg hørte radioteatret på NRK med Idioten fra 60-tallet. Det var jeg hørte to forskjellige, en av Brødrene Karamazov og en av Idioten, og en av dem var fra 60-tallet, den andre fra 84, jeg husker ikke hvem som var, men godt gammeldags radioteater. Som har dramatisert hele boka. Det var helt fantastisk morsomt å få det på toppen etter å ha lest den. Og så leste jeg største delen av den om igjen etter det. Jeg gjorde faktisk litt motsatt. Jeg har hørt den først på lydbok på engelsk, og så koste jeg meg med nesten som en sånn dessert av en bok etterpå ved å lese den på norsk. Det var ganske gøy. For jeg tenkte såpass at det russisk... Jeg vet ikke hvordan oversettelsen for russisk så da tar jeg en råsjans på at hvis jeg tar på en måte engelsk og norsk, så vil jeg få en ganske grei forståelse av hva du snakker om. Jeg legger meg til det en del forskjeller på det, altså. Ja, ja, ja. Men det var ganske mye lettere, for da var jeg allerede, jeg visste hvordan man skulle uttale disse navnene og sånne type ting, så det var litt lettere. Det noen av de, sånn som Krig og fred, du nevnte av Tolstoy, den jo bedre på engelsk enn på norsk. Ja, den det, ja. Den fantastisk på engelsk. Veldig vakkert, liksom. Ja, jeg får prøve på det neste gang. Men det som slår meg nå, at du har jo lest den her tre ganger, denne kom du gjennom, X-Fil, ga du ikke, men den her kom du gjennom. Ja, den her var mye bedre. Dostojevskij slår ekstra. Men det noe med motivasjon nå? Du skjønte at du måtte hvis du skulle på den podcasten her? Nei, jeg vet ikke. Det vanskelig å svare for seg selv på en måte. Det var jo når jeg var mye yngre, da jeg skulle gjennom X-Fil. Men det veldig typisk meg å synes at jeg har føkt dette. Altså, det noe av det beste på skolen er jo rett og slett å si, vet du, dette gidder jeg ikke, og så driter jeg å ta eksamen. Noe av det beste jeg vet. Men det her, jeg hadde oppriktig glede av å lese boken. Mm. Og jeg tror det der det ligger mye i det, at det må på en måte... Dette var ikke så mye plikt som det X-Fil var. Nei, nei, nei. Jeg er enig. Og så vokser den, den gjorde det på meg i hvert fall. Det, boka vokser på meg. Ja. Altså når jeg leste den en gang, så var jeg litt sånn, her var det mye rot, og så hørte jeg radioteatret, så syntes jeg det var litt artig da. Og så leste jeg en gang til, og så var det sånn, oi, det her sitter det mer og mer, og så... Hørte jeg litt det, jeg hørte slutten på lydbok faktisk i bilen på vei hjem fra Sørlandet her om dagen, bare et par dager siden, og... Det setter seg liksom mer og mer. Altså, jo mer jeg leser den her, jo bedre blir den liksom, og det ofte kvalitetstegn. Da skal du bare vente, du leser den for tredje gang. Så, ja. Men hva, bare kjapt hva boka handler om, Idioten, det jo da Fyrst Mysjkin. Er det sånn du ville sagt også? Ja, eller Prince Mysjkin, som de sier på engelsk. Prince Mysjkin. Ja, det synes jeg hadde irritert meg. Men du har lest den på norsk, eller? Den fysiske utgaven jeg har foran meg her, den på norsk. Ja. Ja. Fyrst Mysjkin. Mysjkin liksom hovedpersonen. Det han som liksom kalles idioten. Og kjapt fortalt så det jo da egentlig, Mysjkin denne karakteren som har epilepsi, har vært i Schweiz på opphold for en del, for epilepsi blant annet, og på hjem til Petersburg, tilbake til Russland. Og skal oppsøke noen gamle slektinger, han har noen penger, så kommer han inn til dette sosietetssamfunnet i Petersburg, og han en genuint ærlig og god person. Mm. Så alt han gjør ærlig, han sier ærlige ting, han ljuger ikke, han tuller ikke, spiller ikke bort penger sine, han liksom, han ærlig, og redelig, og god. Han vil bare godt. Og så alle andre rundt han, sånn halvgærne. Ja, halvgærne er godt. Det var snilt sagt i så fall. Men det skjer jo egentlig ikke så mye i boka. Det liksom det, da han kommer hjem, og så det selskaper og prating, og mye filosofiske refleksjoner og diskusjoner og taler og sånn. Og så det sånne smålige intriger, sånn forelskelser. Ikke sant? Sånn som Nastasja, denne hoveddama i fortellingen, som da hun jo klingæren, kan vi vel si. Hun klingæren, ja. Og hun jo da... Det i hvert fall tre stykker som prøver å få hender. Det jo Rogozhin, som prøver å få av hele tiden, og som ender vel opp med til slutt. Og så det Ganya en kort periode, som vil også gifte seg med hender. Ja. Og så hun vel da forelsket i Mysjkin, hovedpersonen. Ja.
Og han skal gifte seg med henne på et tidspunkt. Så det liksom tre mannfolk som driver og skal gifte seg med henne. Totski også var vel ja, sånn... Totski tok seg av henne og barn og først utnyttet litt. Ja, han var sugar daddyen hennes ja. En liten periode. Så det hun liksom den sentrale dama i boka, som på en måte mennene sirkulerer rundt. Mm. Og hun jo helt gæren, det kan vi komme tilbake til. Men det, og hun blir drept til slutt. Ja. Rogozin dreper henne til slutt. Kort oppsummert. Det vel egentlig det, altså det skjer jo ikke all verden. Nei, det ja. Idiot. Så det mye intriger og juging og krangling og miste litt penger og stjert litt og men taler og filosoferer. Altså det er jo Paradise Hotel eller hva det heter for disse reality-showene. Eller Kardashian, det Kardashians bare i Russland på 1860-tallet. Det det. Det bare en gjeng klin, gærne, litt for rike folk som soser rundt og krangler om hvem som skal gifte seg med hvem og hvem som skal få penger av hvem. Ja. Jeg har lest kritikk av boken at det jo bare folk som sitter og krangler med hverandre og tretter om kjedelige, uvesentlige møkkating, men det synes jeg kanskje, desto mer, som du sier da, desto mer du går inn i boken da, desto mer skjønner du på en måte, det en sånn herlig, herlig innblikk i hvordan faktisk verden funker da, og hvis du skal putte denne nydelige karakteren, Fyrst Myrsken, inn i det, hva det da som skjer? Ja. Og det var jo det som var det dette eksperimentet da, til Dostojevskij, for han visste jo selv ikke hvordan de kom til å reagere. Nei. Og det vel egentlig, alle liksom sånn der, de spiller, de skuespill, holdt jeg på å si, de følger penger, det veldig mye snakk om medgift, det veldig mye penger som styrer ting her. Alle ja. Veldig opptatt av penger, mens Myrsken, han bare opptatt av sannhet og godhet, egentlig. Ja. Han gjør bare sanne gode ting, og når han da plutselig skal gifte seg med hun Nastasja, så jeg litt inntrykk av at han gjør det med lidenhet. Han gjør det for å redde henne, liksom. Ikke fordi han så forelsket, ja. For han vil egentlig ha hun andre. Det nevnes jo i boken at han har ikke en selvisk kjærlighet. Alt handler om kjærlighet overfor han det. En medfølelse overfor menneskeheten. Og du kan jo på en måte se det gjennom boken at hans kjærlighet tiltrekkes egentlig mest mot de som har det verst. Mhm. Og det går gjennom hele boken. Så det starter jo med at han på en måte, han ser jo et bilde, han ser et portrett, et bilde av Nastasja Filippovna, og skjønner umiddelbart at dette en plaget kvinne. Han kan se det i hennes øyne, tror jeg, at hun har det vondt. At det ligger noe bak, hun vakker, men hun har det vondt, og derfor tiltrekkes han henne umiddelbart. Mm. Og dette følger han gjennom hele historien, helt til slutten også, hvor han sitter sammen med Rogozin da, som den personen som ender med å drepe denne damen han ønsket å beskytte for alt her i verden. Og han sitter og stryker den over hodet, og han utviser da en kjærlighet også for Rogozin, og for alle sammen da. Til tross for om de prøver å lure han, til tross for at de prøver å utnytte han og svindle han, hele tiden. Har du det ille, så vil han ha kjærlighet for deg. Ja, for det noen som kommer og påstår at de skal ha del av arvet hans, for meg er slektmann, så viser det bare å være løgn, og så han villig til å gi litt til dem likevel. Ja. Liksom, det sånn kremeksempel, han bare... Ja, det akkurat det. Selv når han blir lurt, så ønsker han å være snill mot dem. Det ligger selvfølgelig mer bak, men det da en side ved det som ikke de selv skjønner. Ja. Sånn et veldig herlig menneske. Det var jo det... Hvorfor har han blitt forklart som en Dostojevskij syn på hva... Det på en måte en russisk ortodox Jesus ja. Som kommer og møter samfunnet, dagens samfunn. Da. Mm. Det jo et par steder i boka hvor folk sitter og snakker med han, så sier de liksom at et sted i hvert fall så sier han ene, ja, jeg pleide å hate deg når jeg ikke ser deg, irriterer meg over deg, også, men når jeg sitter her med deg nå, så det bare helt fantastisk. Så alle blir så betatt av han når de nær han. Ja. Det også liksom fascinerende trekk. Altså, på toget i begynnelsen i åpningsscenen, folk blir bare sånn der genuint godt humør egentlig av å omgås han. Men så blir de også irriterte, for han jo litt tafatt, og det, han jeg vet ikke, han litt sånn, jeg synes ikke det noe veldig sånn trøkken, egentlig. Nei, han litt sånn intetsigende, synes du det? Jo, jeg synes han litt sånn tafatt, rett og slett. Han bare sitter der litt, og så plutselig skal han gifte seg med hun, og så plutselig jeg litt sånn her, kjærp deg mann, liksom, kom, gjør noe ut av livet ditt. Altså, men han liksom bare genuint god, da. Ja, det nesten jeg lurer på, jeg lurer veldig på hvordan jeg hadde reagert hvis jeg hadde møtt ham. Hvordan tror du, hvis du hadde møtt på en sånn type, tror du at du hadde som, vært i stand til å være glad i han umiddelbart? Nei.
Jeg tror han hadde irritert meg også. Jeg tror ikke jeg har det for noen, ja. Men det jo, jeg synes det ganske interessant at alle liksom, de jo liksom sinte på han og irritert og så, men det ingen som liksom hater han egentlig, alle blir glad i han når de omgås han og prater med, selv når han en som slår han på et tidspunkt, angrer med en gang og liksom, ja. Det ingen som vil han noe vondt, egentlig, men de bare gjør dumme ting mot han hele tiden, fordi de tenker seg ikke om, eller de tenker penger, og de en del av samfunnet som på en måte ikke så gode som han, da. Ja, altså, jeg synes også det virker veldig, jeg synes det virker veldig som at de har, ja, det har jeg prøvd å spore tilbake hver gang, jeg har prøvd å spore tilbake hvor de har fått inntrykk av at han en idiot, annet enn at han selvfølgelig nevner litt at han har blitt behandlet for noe, at han nesten var nær ved å være en idiot, da. Men de har bare fått for seg at han en idiot, og dermed alt han sier og gjør, da idiotisk og dumt, og de tror han trenger smekke for å spise mat, og til tross for alt han gjør beviser. Men så gjør han jo litt sånne rare ting, altså når han blir bedt på den festen, så sier du at Glaya, hun han egentlig litt forelsket, hun sier liksom at du kan ikke oppføre deg, du må holde deg unna den Ming-vasen, husker du den scenen? Ja. Og så blir han dritstresset, han må holde seg unna den Ming-vasen, han vifter med en av dem prater, så han er så redd for knusen, og så sier hun du må holde deg langt unna den, og da blir han dritstresset, og så ender han opp med knusen. Ja. Fordi han blir ivrig og gestikulerer. Så han gjør jo litt sånne dumme ting hele tiden, han litt sånn idiot egentlig. Men, ja, ja, ja. Men det liksom så uskyldig. Ja, det akkurat det. Nei, jeg synes... ja, han gjør mye, det mye klønete han gjør hele tiden. Altså, men det er tydelig at han ikke vant til å omgås i dette selskapet. Ja. Da. Han forstår ikke reglene for det samfunnet han nå plutselig i. Og det jo ganske interessant egentlig hele opplegget, hvordan det funker. Men det jeg har tenkt mye på med denne boken jeg synes jo at denne boken her kunne jo like godt være skrevet nå i dag. Mm. Har du tenkt noe over det også? Altså, likheten mellom vårt samfunn nå og da? Ja, ja det jo altså, det jo som du var inne på litt sånn reality-greie, hele greia, og det liksom overfladiskheter, det penger, det liksom utseende, det hvordan du fremtrer, som liksom det viktigste av alt for alle egentlig. Mm. Og så da kommer en som bare opptatt av noe ordentlig, noe ærlig og ekte og noen store spørsmål og liksom sjelens udødelighet og liksom gode, store ting, da blir den sett på som en idiot. Tror du... Dette udødelig, jeg tror alltid har vært sånn, ja. Sikkert, dette er en gjeng som sikkert har vært helt supervasse på Instagram og TikTok, tror du ikke det? Hvis de var nå? Ja, men dette jeg tror de fleste av de karakterene her da, som ikke forandrer seg, som står på slutten, de bare fortsetter sin vante gang, de hadde jo vært veldig ivrig på Instagram. Ja, ja. Skal ikke jeg si alt for mye, det er jeg selv. Men, ja, men jeg tror de hadde vært litt sånn Kardashian-stil. Ja. Ja, jeg tror også det. Det som jeg synes er så morsomt med det, er jo at det ganske tydelig, da, at jeg synes ikke... Vi har tydeligvis ikke utviklet oss så veldig mye. Nei. Til tross for at disse menneskene her mener at de de mest moderne og mest oppegående, og det beste som er å finne av menneskeheten, da, opp til da. Det jo helt liksom som vi nå. Tydeligvis det kan jo kanskje vitne om at det sånn vi mennesker bare er. Mm. Han blir jo, men det som interessant på slutten, så han Rogozin da, som egentlig jo da denne som har prøvd å få hun Nastasja hele veien, han ender opp med å drepe, og da kommer jo, og det da rett etter at han egentlig skal gifte seg med han Mishkin, og da drar jo Mishkin etter og finner hun død hjemme hos han Rogozin. Mhm. Og de sluttscenene, der viser han også, liksom, der jo på en måte Rogozin og Mishkin aldri, de har aldri vært så nære og så gode mot hverandre som akkurat de sluttscenene etter at Rogozin har drept henne. Nei, det er sant. Ja, så igjen klart. Så viser han liksom den gigantiske storheten ved at han klikker liksom ikke da på Rogozin for han har drept Nastasja, men han liksom stryker han til og med på kinnet. Mm-hmm. Altså han tar seg av han nesten. Ja. Men så går det jo ikke bra, han blir jo gal selv til slutt. Han drar tilbake til Schweiz på sanatorium. Han, ja. Så det gikk jo ikke bra, altså den gode blant resten av verden, han taklet jo ikke å leve ut sin godhet, han ble jo gal. Ja, han klarte faktisk, han klarte ikke det, møte med den virkelige verden. Så er det da umulig å være helt god, er det jeg sitter med som spørsmål? Helt ærlig og god, er det umulig? Det er det jeg sitter med etter å lese denne boka her. Det er jo vel det som er hovedspørsmålet kanskje i boken, ja, om det er i det hele tatt mulig. Jeg tror det skulle vært vanskelig å komme helskinnet ut av møtet med den der gjengen der i Petersburg. Ja. Altså. Hvis du ikke kommer besuddlet ut der med helt håpløse tanker og ideer om din eget ego og rikdom og verd i samfunnet, så... Men hvis du tenker deg andre miljøer da, sånn Hollywood, du tenker deg liksom
Societeten i Oslo. Du tenker deg så mange miljøer som sikkert, jeg vil tro, dette her er, treffer rett I hjertet. Ja, det vil jeg tro. Jeg tror det nok en ganske sånn universal, sånn menneskelig problem da. Tror du det sånn I kunstverden nå? Ja, det vil jeg tro. Nå har jeg hatt pandemi I 2 år, så jeg har jo bare sittet hjemme. Så det, mitt kunstmiljø, det består av meg. men det vil jeg tro. Det var sånn samfunnet var når jeg var snowboardproff. Ja. På toppen så var det sånn. Og det tror jeg, det vil være det sikkert også sånn, når dere kommer og flotter dere på sånn filosofiseminarer og sånn, det er sikkert mye av det samme også. Det sant. Ja. Det tror jeg helt riktig. Tror du er på en stor kongress eller konferanse, så det liksom, alle står bare og prater med dem som litt mer kjent enn seg selv. Ja, for å smigre seg, kom seg litt lenger opp. Paradoxet liksom, hvem snakker du mest kjente med? Jeg tror, hvis vi alle helt ærlige med oss selv, så tror vi alle kjenner oss litt igjen. Vi ønsker å være som Mysken, men vi nok litt mer som de andre. Ja, så det et umulig prosjekt. Jeg tror det en veldig fin ting å streve mot. Jeg tror det veldig, det som jeg synes veldig spennende med den boken her, som jeg liker veldig godt, at, som sagt, den der, jeg synes det ser ut som... Jeg får bare en følelse at det, ok, vi det samme. Det foregår det samme hele tiden. Det liksom, gjennom boken her så anser de at de de mest liberale og nytenkende menneskene I hele verden, og nå vi I fremtiden alt mulig rart, mens det de bryr seg om egentlig på sin egen sosiale status, og det mye av det jeg ser også I samfunnet om, alle de som de driver jo masse om kvinne, hva det for noe, kvinnespørsmålet. Ja, kvinnesaken. Kvinnesaksspørsmålet. Jeg har prøvd å lese opp hva de mener nøyaktig med det, for det det ingen av dem som definerer noen gang, men det bare noe du slenger ut. Litt sånn som folk nå slenger ut med, I forbindelse med identitetspolitikk, eller kritikk av identitetspolitikk. Det bare et tomme ord de slenger ut, da. Og gjennom hele dette så det sånn, det nesten sånn togbane som går, eller toglinje som går gjennom menneskets historie, hvor vi egentlig bare fortsetter I en sånn linjær linje, hvor vi gjør det samme om og om og om igjen. Men det jeg nesten føler at Dostojevski sier her med prins Mysken, at veien til et bedre samfunn ikke å følge den toglinjen, men at du heller må ta et sidespor, som Mysken. Hvor du må prøve å bli rett og slett god, bare for godhetens skyld, og være glad I mennesker, og behandle mennesker godt. Og det jo blitt nevnt, det jo det Jesus nevnte, vil jeg tro, det jo det Buddha nevnte, og det jo, jeg kan ikke så veldig mye mer om religion, det kan du ganske mye om. Men det jo det som går inn I omtalen av boka, og liksom at han en slags Jesus-skikkelse. Ja. Ja. Så det jo det prosjektet å prøve, så han kanskje et slags ideal, ikke sant, hvor vi skal prøve oss, prøve å være bare ærlig og god. Altså når de spør for eksempel, hun Nastasja spør jo han, på et tidspunkt skal jeg gifte meg med Ganya? Spør hun. Og så spør hun fyrsten og sier hun, du kan avgjøre. Ja, riktig under bursdagen sin, ja. Ja, så sier han bare, nei, du bør ikke det. så jeg liksom, var ikke det litt brått sagt. Men han var bare ærlig. Helt ærlig. Han mente ikke at han burde det, fordi det ville være en skandale for dem begge. For de gjorde det bare for penger. Ja. Altså han, Ganya, elsket ikke henne engang. Han gjorde det bare for penger. Så han var bare helt ærlig, nei, det burde du ikke. Og da gjorde han ikke det, og så ble det en skandale liksom. Men han sa jo bare det som han spurte, han svarte. Det likte jeg veldig godt. Han er helt ærlig. Det ingen baktanke bak noen ting, men det det som forvirrer alle sammen, at det ikke noe baktanke bak det. Ja. Og det det jeg tror som gjør at jeg også hadde antagelig sånn du og jeg hadde møtt på Anna Mysken her I virkeligheten, så trodde vi også hadde irritert oss over han, for vi så vant det da. Ja. Folk har kanskje sånn bakenforliggende motiver eller et eller annet. Og det har vi helt sikkert selv da, uten at vi klar over det. Dette her jo for eksempel grunnen til at jeg med her nå, jo bare en del av stigen på å være med på Maskorama en eller annen dag. Det målet, ja. Det målet, ja. Men før vi går litt inn I detaljer på flere, jeg har notert mange sånne små setninger og passasjer som veldig bra da, og interessante, for det veldig mye filosofiske diskusjoner her. Og en ting som går igjen for eksempel I flere av bøkene av Dostojevskij, jo dette med det dødsøyeblikket når du vet du skal dø, hva tenker du da frem til du dør? Det mellomrommet mellom du har fått en dødsdom og du dør. Det mellomrommet der veldig viktig opptatt, Dostojevskij veldig opptatt av, fordi han selv fikk jo en dødsdom på grunn av han var med og skulle gjøre opprør mot tsaren. Så ble han selv dømt til døden, Dostojevskij, I virkeligheten. Og det, han trodde han skulle dø, ble dømt til døden, jeg lurer på meg til meg det hette over huet, skulle henge seg etter han, kappe seg eller etter han sånn, og så ble han benådet. Ja. Så han har jo opplevd det der øyeblikket hvor du sikker på at du skal dø, og det skriver han mye om. Ja, det er selvbiografisk, dette, mye den scenen her. Ja. Så det skal vi ta opp, men før det er en ting jeg har tenkt på. Jeg har jo tenkt på hvem
idioten I dag. Det synes jeg litt morsomt. Ja. For det, idioten jo denne gode da, som går rundt, har ingen baktanker som du sa, bare er ærlig og god, og så blir alle rundt, gjør at det går gærent eller dumt, eller behandler den dårlig, eller alle blir forvirret, og han passer liksom ikke inn. Mm. Hvem det? Jeg har et veldig godt eksempel. Ja. Det nærmeste jeg kommer frem til, det jeg synes han minner mye om Forrest Gump. Forrest Gump, ja. Ja. Jeg hoster litt her, fordi jeg... Ja. Ja. Hvorfor? Forrest Gump en fyr som rett og slett bare vil gjøre det han mener riktig, og prøve å være snill og være god. Rikt nok han kanskje ikke den vasseste kniven I skuffen, men... For det jo Mishkin, jeg synes jo han virker meget smart. Ja. Forrest Gump, han gjør det han skal gjøre, og gjør det ærlig, og svarer ærlig, og har denne damen han elsker som går og roter seg bort til alt drit hele tiden. Ja. Det et veldig godt eksempel. Ja. Forrest Gump. Jeg tenkte på Asbjørn Brekke. Ja. På en Asbjørn Brekke uten rødvin. Han glad I champagne, han, Mishkin. Men igjen så jo Mishkin, som du sa, smart. Han har jo filosofiske diskusjoner og refleksjoner og sånn, som I min verden åpenbart gjør han smart. Ja. Men det jo... Det har jo ikke Forrest Gump eller Asbjørn Brekke. De har jo ikke de lange utleggningene om filosofi og liv og død og sånn, men de sånn som Asbjørn Brekke da. Espen Eckbo sin karakter på alle disse mange programmer som ligger på TV, går på TV, jo... Han jo bare god. Ja. Sånn som han med på sånn Nissen I bingen nå I år da, som var på det juleprogrammet på TV Norge, så var jo Asbjørn Brekke med. Mm. Han jo bare god, og gjør bare snille ting, og vil bare godt, og tenker bare godt om alle. Mm. Og så blir alle rundt, har jo liksom baktanker og intensjoner, og de ljuger til, og de bruker den, men han bare god, og tolker alt I beste mening, så han må jo være idioten. Tror du Espen Eckbo har basert han på... Det det jeg lurer på. Det så åpenbart at han liksom en genuint god person, da. Mm. Han minner veldig om idioten, da. Ja, han gjør det. Altid bli, tar alltid beste mening, selv om man prøver å irritere. Og så har han jo sånne refleksjoner, det veldig sånn jordnære, da, men likevel, han kanskje ikke den, det vel det eneste det som mangler, at han ikke har det intellektuelle nivået, det har jo ikke Forrest Gump, heller. Jeg vet ikke, jeg har ikke sett noe av Asbjørn Brekke til at jeg vet det. Det. Eller det sant at vi kanskje nå bare tror at Asbjørn Brekke ikke så smart? Nei, det kan han smart, bare at det vi som de forvirret utenfor. Ja. Ja. For vi tror smart sånn og sånn. Ja. Så det Asbjørn Brekke som egentlig mye smartere enn oss, fordi han bare god. Han har skjønt det. Det akkurat det. Han kommer ikke med på Maskorama, vet, hvis han skal holde på sånn. Så, men det litt sånn artige eksempler da, på karakteren, da. Synes jeg da. Men vi kan se på noen spesifikke temaer. Da. Mm. Det noen du har... umiddelbart lyst til å lese først, eller skal jeg ta en? Vet du hva, jeg hadde litt sånn nøye når jeg skulle komme hit først, så jeg har jo, hvor mange post-it-lapper tror du at jeg har I den boka mi her nå? Jeg føler du har gjort hjemmeleksa det godt. Ja, det, la oss si 30-40 post-it-lapper, og jeg har null system om hva det står. Men kan ikke jeg lese et litt lengre? Det to litt sånn lengre passasjer som jeg har lyst til å lese. Ja. Da kan jeg lese ene først da. Så kan du... tenke på imens hva du har lyst til å lese. Fordi dette er jo da en del som handler, det litt langt da, det en og en halv side, vi klarer det? Ja, ja, ja. For dette jo da en fortelling fra, det da Mishkin som prater og forteller, og har en lang utledning om denne, når du, altså det jo det som vi sa tidligere, det går igjen når du får dødsdommen, når du vet du skal dø, eller når du vet du skal at det slutt. Hva tenker og gjør du, og hvorfor akkurat de siste minuttene? Mm. Og det går jeg mange steder. Her det en litt lengre passasje som jeg synes var veldig både fin og interessant. Da. Så tar vi den. Med hensyn til, dette da Mishkin som prater. Med hensyn til liv I fengselet, kan vel meningene være delte, sa fyrsten. Jeg hørte en gang en mann som hadde sittet I fengsel I 12 år, en av pasientene hos min professor. Han hadde anfall og ble ofte grepet av uro, han gråt og forsøkte til og med å ta livet av seg. Livet I fengselet var meget trist, og det kunne ikke utmyntes I kopek, det kan jeg forsikre dem. Altså penger. Hans eneste bekjennskap var en edderkopp og et lite tre som vokste utenfor vinduet. Men la meg heller fortelle dem om et annet menneske som jeg møtte I fjor. Denne manns skjebne var meget eiendommelig, han hadde opplevd noe som hører sjeldenhetene til. Mannen ble sammen med en del andre, ført opp på skafottet. Han fikk... seg opplest dødsdommen, at han skulle skytes for en politisk forbrytelse. Dette jo det akkurat det Dostojevskij også
skulle i virkeligheten, ikke sant? Mm, ja, dette skjedde med han. 20 minutter senere ble benådningen lest opp for ham. Han skulle få en mildere straff. Men den tiden som gikk mellom de to dommene, 20 minutter eller i det minste et kvarter, hadde han tilbrakt I den faste overbevisningen om at han om noen minutter skulle dø. Jeg ville forferdelig gjerne høre på ham når han fortalte om sine inntrykk fra den gang, og noen ganger begynte jeg å spørre ham ut. Alt sammen stod just utvanlig klart for ham. Han sa at han aldri ville glemme noe fra disse minuttene. 20 skritt fra skafottet var det slått ned 3 pinner, stolper, da det var flere som skulle henrettes. Rundt omkring stod soldater og folk som gjerne ville se på. De 3 første ble ført frem og bunnet til pelene, og dødsskjortene, lange hvite kittler, ble trukket av dem. De fikk hvite hetter over øynene for at de ikke skulle se geværene. Deretter ble en avdeling soldater stilt opp foran hver pel. Min bekjent var nummer 8 i rekka, og skulle altså føres til pelen I 3. omgang. En prest gikk rundt og velsignet hver en av dem med korset. Han hadde altså 5 minutter igjen å leve, ikke mer. Han sa at disse 5 minuttene var som en evighet, en ufattelig rikdom. Han syntes at han på disse 5 minuttene skulle få gjennomleve så mange liv at han ikke fikk tid til å tenke på sitt siste øyeblikk. Han hadde jo så mye å bruke tiden til. Å si farvel til kameratene ville vel ta 2 minutter, så ytterligere 2 minutter til enda en gang å tenke over sitt liv, og det siste minuttet ville han bruke til å se seg omkring for siste gang. Han husket godt hvordan han hadde regnet ut dette, og lagt denne planen. Han var bare 27 år gammel, frisk og sterk. Da han tok avsked med kameratene, husket han at han hadde kommet med en temmelig uvesentlig spørsmål til en av dem, og at han til og med hadde ventet med spenning på svaret. Deretter, da han hadde tatt avsked med sine kamerater, kom de 2 minuttene han ville bruke til å tenke på seg. Han visste på forhånd hva han ville tenke på. Hele tiden ville han ha for øyet så skarpt og så kort, som, fort som mulig, at nå levde han. Men om 3 minutter ville han allerede være et annet sted, et eller annet. Ville han allerede være et eller annet, noe eller noe, men hvem og hvor? Alt dette ville han avgjøre på disse 2 minuttene. Like I nærheten lå den kirke, den forgylte kuppelen strålte I det klare sollyset. Han husket at han hårnakket hadde stirret på denne kuppelen og på strålene som kom fra den. Han kunne ikke løsrive seg fra disse strålene, det forekom han at disse strålene var hans nye natur. At han om 3 minutter på en eller annen måte ville flyte sammen med dem. Det ukjente og frastøtende ved dette nye som snart skulle komme, virket forferdende på ham. Men han sa at det tyngste av alt var en ustanselig tanke. Hva nå om jeg ikke skulle dø? Hva nå om jeg skulle få livet tilbake? For en uendelighet. Og alt dette skulle bli mitt. Hvert minutt ville jeg da gjøre til et århundre. Ikke noe ville jeg da lage og tapt. Hvert minutt ville jeg gjøre regnskap for. Ikke noe ville jeg da ødsle bort. Han fortalte at denne tanken til sist var blitt et så brennende spørsmål at han bare ønsket at de ville skyte han med en gang. Fyrsten tidde med ett. Alle ventet at han skulle fortsette og komme en avslutning. De ferdig? Spurte Aglaya. Hva? Ja, jeg ferdig, sa fyrsten og våknet fra sine tanker. Hvorfor du fortalt oss dette? Jo, det falt meg liksom inn. Vi satt jo og snakket. Det jo helt fantastisk. Altså, det jo Dostojevskij på sitt beste. Dette jo, faren min fortalte meg om, før jeg begynte å lese Dostojevskij, han hadde lest litt av det, og han fortalte at det helt vanvittig hvordan denne mannen klarer å rive deg med I historien. Ja. Hvordan det føles så ekte da, at du følger med. Og dette jo da selvopplevd også, til dels, så han vet jo virkelig hva han skriver om her. Ja. Du står der, liksom, du har noen minutter igjen, det bare det at du ser på noe, noen lysstråler, du legger merke til noe du aldri har lagt merke til. Mm. Og du vil bare holde på det, liksom, du vil bare se og erkjenne og føle verden på en helt annen måte da, enn når du bare går I din vante daglige gang. Ja, og det han nevner også jo det at hvor han synes kanskje det verste med å bli dømt til døden jo av noe sånt, jo det at du faktisk vet at du skal dø. At det ikke noen vei ut. Mm. Skulle du bli, hva han sammenligner med, skulle du bli knivstukket I skaven av en gærning eller en øksemorder eller noe I den ruten, så har du I hvert fall det evige håp om at du kanskje kan klare å slippe unna. Ja. Men når du blir dømt til noe sånt, det liksom den verste tortur du kan gå gjennom, det å bare vite at du, det saken biff. Ja. Jeg tenker på dødsdømte og sånn, jeg sånn som sitter på death row I USA, liksom sitter de der I 15 år ja. Før det skjer noe, og vet de skal dø. Der har de igjen da, den der muligheten for at de kan jo bli frikjent. Ja, du kjemper for det hele veien. Altså, men da, så da står vi igjen med de, liksom, den siste dagen, og advokaten har prøvd siste mulighet, ja. Alt håp ute, ok, nå kommer de med det siste måltidet, liksom. Ja. Det helt jævlig å tenke på. Ja, det må være helt jævlig.
Jeg tror det rett og slett bare, det kun en mann som har gått gjennom noe sånt som kan faktisk beskrive ja. Nærheten av hvor jævlig det kan være. Ja. Har du vært i nærheten av sånn nær-døden opplevelser, så du har fått følt på noe sånt? Jeg skulle ønske jeg kunne si ja nå. ja. Jeg vet ikke, jeg kommer ikke på noe. Jeg ble tatt et snøskred en gang. Åh, shit, det sånn nær døden. Men det gikk ikke opp for meg. Jeg fikk så panikk som overlevelsesinstinkt at jeg kom meg ut mens det fortsatt gikk. Da. Jeg hadde en forbanna stoner som stod om for, og som skulle liksom være min safety. Da. Men han var jo så stein at han visste jo ikke omtrent om han var på et fjell eller på stranda. Så det var ikke så mye hjelp i han. Men jeg klarte å komme meg ut av snøskred. Var du på snowboard? Jeg var på snowboard, ja. Så du kjørte unna liksom? Jeg ble tatt av det, jeg ble begravd mens det gikk, men jeg klarte å svømme ut av det mens det gikk da. Så mens det foregikk så fikk jeg ikke noen mulighet til å tenke over noen sånne type ting, men i det jeg faktisk kom meg ut og så hele det forbanna skredet bare fortsette nedover siden og stoppe, og jeg var ute av det, da var det, du får en sånn eksepsjonelt kjærlighet for livet og det er helt vilt den der, jeg skal bare nå skal jeg skal elske alt og hele livet og alt er bra ja, for akkurat det er jo de som blir du kan tenke deg liksom hvis du blir sittende fast i snøskredet å, fy faen. Og så bare, var det mørkt og så bare, var det fortsatt i livet ja. Så visste du ikke om du lå 5 meter under eller 5 centimeter under opp eller ned eller, ja. Ja. Og så bare ligger du der, og så, jeg har lest om noen sånne tilfeller, hvor du begynner å spise snø for å få litt pusterom, ikke sant? Altså, ja. Litt sånne ting, men det høres jo helt jævlig ut. Men jeg tror også da, den vissheten også, at det her, du har ikke noen sjans til å komme deg unna. Det er, igjen, du har håp om at du skal bli reddet, du skal komme og hjelpe deg. Men akkurat her, det Dostojevskij, og den han refererer til her, her vet man at det er. Men de kommer jo nå, da. Da gjorde jo det. Det er jo fortsatt et håp da. Ja. Men det er kanskje det er når jo mer det skrumper inn, jo verre blir det bare. Ikke sant? Altså jo mindre håp du har, jo verre, mer panikk liksom får man, eller jo mer resignert blir man kanskje, eller det varierer også litt sikkert. Det varierer helt sikkert, for det er jo også de, jeg vil jo tro at det finnes de som også bare rett og slett, ja ja, dette var det. Ja. Men jeg tror det fortsatt er den der subjektive opplevelsen av frykt som er den verste ved dette da. Og det er da mangel på håp som er kanskje den verste siden av det. Det er litt sånn undervurdert for meg det der med håp. Det kommer jo opp her flere ganger i boka også, at det der med håp er litt sånn undervurdert som sånn fenomen. Altså jeg skriver mye om meningen med liv og sånne ting, og der er det er jo håp som må være til stede for at du skal kunne oppleve progresjon og fremskritt og mening og at det skjer noe, at det er del av noe større og at det er forbedringspotensial og alt dette. Det må være et håp til. Og håpet er liksom basert på at du er ikke sikker på at det ikke blir sånn. Hvis du er helt sikker på at noe blir sånn, hvis du vet at sånn blir det, så har du ikke noe håp om det motsatte. Men hvis du bare tror veldig sterkt at det blir sånn, men du er ikke helt sikker, da kan det ha håp. Om det motsatte. Det er som altså at usikkerheten må være en del av det. Ja, så håpet, det forutsetter, håp som struktur da, er jo ofte fremoverrettet. Ja. Så du håper ikke at fortiden var annerledes. Du Nei. Håper at fremtiden blir sånn og sånn. Så den er hele tiden foroverrettet. Men du kunne ønske at fortiden var annerledes. Det er noe annet. For det er en såkalt kontrafaktisk. Altså du, jeg skulle ønske at 2. verdenskrig aldri skjedde, det går an å si. Men du kan ikke si, jeg håper 2. verdenskrig aldri skjedde. Da håper du egentlig bare at det vi vet egentlig er feil. Så det er alltid en rom for tvil der. Men det er som regel rettet fremover, og det håpet må ha tvil. Altså, jeg vet at sola står opp i morgen, for eksempel. Det er jeg ganske sikker på. Ja. Og i den grad jeg har tvil i det, så går det kanskje an å håpe, men den er så liten at det er ikke mye rom for å håpe at sola ikke står opp i morgen, for eksempel. Jeg kan ikke håpe at 2+2=5, for eksempel. For jeg vet at det er 4. Ja. Men jeg kan håpe at denne podcasten her går bra. Jeg kan håpe at det, liksom, du ikke har fått parkeringsbot etterpå. Jeg kan håpe at det går bra med unga mine, fordi jeg vet ikke ordentlig hvordan det går. Nei, det er den usikkerheten, ja. Så det må være usikkerhet. Der skal det være håp. Og det er kanskje det, ikke sant? Når du har fått den hetta over huet, og du hører liksom metallet glir nedover giljetongen, så er det ikke så mye igjen. Hva tenker du? Hæ? Giljotinen. Giljotinen. Hva er det jeg sa?
G-strengen, tang og trus har jeg blant Tang i tungen ja, men guillotinen, det en franskmann som har finnet opp ja. Men når den sklir nedover da, liksom, da det ikke så mye rom for tvil lenger Nei Hva tenker du da liksom? Det splittsekken der liksom, det ene lille sekundet ja, Han nevner jo det, ikke det? Med denne, den personen som blir dette maleriet han foreslår til jeg husker ikke hvem av disse søstrene det var, men hun som maler ja. At hun skal male da denne dødsdømte som blir ført opp til giljotinen, eller giljotongen tror jeg det var kalt det En nytt begrepp, er det kalt det? Den der Cisco-sangen fra 90-tallet giljotong, tong, tong hvor det der hvor de også begynner å forundre seg om hva tenker ikke personen før eller når metall går ned, men heller det noen tanker igjen oppe i huet i det hodet triller nedover ja. Ned i kurven der da ja. Nei, hvor, men da tror jeg jeg tror for min egen, til, egen del da så tror jeg Det kommer ikke noe godt ut av de siste øyeblikk og på en måte være redd, så kan man si det, ja, ja, that var det. Ja. Da har jeg i hvert fall, kan du irritere bødelen, og så kan du irritere alle de som har sett deg til døden, og så kan du ha det fint selv. Ja, det jeg husker fra psykologistudien at det cirka 10%, var det 5-10% som får panikk i krise, og så det cirka 5-10% som beholder roen og prøver å finne løsninger, og så resten, de bare blir apatiske, de, gjør liksom, de bare følger strømmen liksom. Ja. Så noen, 10% blir helt gærne, 10% blir veldig sånn fornuftige og rolige, mens resten bare gjør det de blir fortalt. Og det jeg alltid liksom likt å se på meg selv som de 10% som beholder roen og liksom tar det som en mann, da. Det veldig lett men, å si her ja, med kaffekoppen. Når du ble tatt av snøskred, var det 10% som beholdt roen? Bare svømte du ut, liksom? Eller? Det vet jeg ikke. Bare sparket du febrilsk? Nei, jeg visste nøyaktig hva jeg gjorde. Jeg visste at, nå er det, jeg skal svømme. Dette er det jeg har lest at du skal gjøre, sånn og sånn og sånn. Og det var helt klar. Ja. Men det var ikke noe, det var ikke noe, det var ikke en bevisst tanke, det var bare rett og slett et sånt system du slo inn. Ja. Som sa, dette må du gjøre. Svømte med armene, du snobber på beina, ikke? Yes, og det funker jo da som et anker, ja. Så det drar jo deg bare ned, så det er det som er problemet da. Ja, det var ikke noe gøy det der, altså, det var helt jævlig. Men jeg klarte i hvert fall å tenke klart å komme meg ut av det, og det var... det er vel den nærmeste jeg har kommet på akkurat den delen der, hvor... Jeg har fått lite innblikk i hvordan jeg ville reagert, ja, ja. Når det er sånn at jeg har... Det er den der fuck it, det er ikke over. Men da er det jo den lille hvis det er et lite håp da om at det ikke er over hvordan er det man reagerer da ja. Og i forhold til når du bare innser at et slag er tapt man ønsker jo når man innser at slag er tapt og så bare gå ned med stil man ønsker jo på en måte ikke da å få panikk en gang til da ønsker man liksom bare å liksom ta det som en mann som man sa før da ja Jeg tror akkurat der tror jeg, det er vanskelig å si, det er som sagt veldig vanskelig å si når jeg sitter her inne i en komfortabelt studio med en kaffekopp og prater med deg, hvordan jeg ville reagert, men jeg tror kanskje jeg hadde gitt faen i hva andre måtte mene akkurat der og da, om dette var med stil eller ikke. Men det jeg tror jeg hadde fokusert på er hvordan er det jeg kan ha det bedre. Ja. For jeg liker veldig godt den samlingen han har da, eller med denne personen som... reflekterer over hva han gjør de siste øyeblikk, og til hvert øyeblikk er rett og slett en gudgitt gave og han skal sette pris på den og så, hvorfor ikke fortsette det til slutten men jeg tenkte ikke på sånn, hva de andre hadde tenkt på når jeg går ned med stil, jeg tenkte mer sånn ordentlig sånn dydsetisk sånn, også sånn egen ære jeg, liksom, jeg har lyst til å liksom være stolt av meg selv når jeg går ned liksom. Ikke bare sånn hvordan fremstår. Jeg kan godt være alene i et rom og så ønske å gå ned med stil fortsatt. Ja, riktig. Fordi det liksom, det bare virker mye riktigere å gjøre det når alt håpet er ute likevel. Det virker mye mer liksom, det er med stil da. Det er liksom, kanskje til og med litt estetikk i det, det der også liksom, kunne gå ned med stil da. Ja, gjøre det på en klasse måte. Ja, jeg ville ønske det selv om ingen så det og fikk vite det noen gang, å gjøre det liksom. Altså det er noe med dets egenverdi. Ja, ja jeg ser den. Og resignere med stil. Kjipt å dø som Elvis, liksom på dassen med... ja, har du sett Vikings? Ja. Det er en scene hvor en av de vikingene skal, de skal kappe huet han, og så har han lang flette,
Jeg I Frankrike, tror jeg, så sier han du kan bare få siste ønske, gidder du holde fletta så ikke kutter av fletta, bare løft opp fletta sånn at du tar halsen, ikke fletta, for jeg så mye ære I den fletta for vikingene og han ene med, ja, greit, da, så holder han opp fletta så det han skal hugge, så drar han I fletta så han kutter av armen hans det en nydelig scene og så ler han seg alt det og så blir han drept det sånn, han går ned med litt sånn vikingstil da. Ja, for han har practical jokes til vikingene, det var bra altså så det ja, men jeg vet ikke det jo lettere sagt enn gjort selvfølgelig, altså for reagerer, og du har jo ikke kontroll I sånne tilfeller, Nei. Selvkontrollen på samme måte, så det kanskje der instinktet kikker inn, og folk har litt forskjellig instinkt. Skal være veldig farlig med å dømme folk da, for hvordan de reagerer I krisetilfeller. Det jo også det man lærer seg veldig med denne boken da, så det greit uansett, men det synes jeg en ting man må det skal man lære så ofte man kan at du skal ikke dømme andre for du kan ikke deres bak du kan ikke deres historie, du kan ikke deres drømme, du kan ikke deres håp, du kan ikke deres frykt og det går gjennom denne her boka, det synes jeg veldig, veldig fint. Men det apropos før vi går videre med det, har du tenkt over også da hvordan en av de andre karakterene, det en sånn håndfull karakterer her, og en av dem Hippolyte, ja. Som da en 18 år gammel gutt. 17, tror jeg. Ja, 17-18 år, et eller annet sånt. Og han lider jo da av tæringssjuke, som jeg leser meg frem på Wikipedia, tuberkulose. Ja. Og han dør, skal dø snart. Jeg I hvert fall veldig overbevist om det da. Så han overbevist om at han også har fått denne, ja. Opplest denne dødsdommen. Han tar en helt annen løsning på dette. Han skal ta livet av seg. Han skal ta livet av seg. Og der I stedet for å sette pris på de siste øyeblikkene, han drar jo til med faktisk ut I et sånn, lite sånn feriekoloni utenfor St. Petersburg som heter Pavlovsk, ikke det? For å nyte syden av trærne og sånn, man glemmer det da. I stedet så gjør han det på en måte til en stor sak og på en måte få en minneverdig og ærerik død. Og det måten han løser det på rett og slett at han skal prøve å ta liv av seg selv. Men det som interessant at han har mye lengre tid da. Ja. Så han som skal kuttes ua bare et par minutter. Så han vil bare liksom se siste lysstrålen og liksom ta en siste blikk han, siste minuttet. Ja. Det blir jo litt meningsløst å prøve å ta livet av seg hvis du bare har 4 minutter igjen. Da ikke, ja. Da ikke noe vits å kutte seg ned på det, liksom. Mens han her, Hippolyte, har jo flere måneder. Han har en måned, par uker. To-tre uker. Ja. 2 uker, tror han, sier på en måned, sier han ene, og så to-tre uker på den andre. Og ja. Da har han jo mye lengre tid, så han kan jo liksom bruke et par dager, en uke, og så ta livet av seg. Og fortsatt har gjort mer enn han som bare har 1 minutt, liksom. Ja. Det også en interessant forskjell, da. Det jo det som jeg synes at... Men det som jeg husker... Det jo det som jeg synes veldig gøy med å lese boken flere ganger. Det jo så mange ting som dukker opp på nytt, da. Så du har sånne veldig små nyanser som du rett og slett bare... Det veldig lett å skumlese over mange partier I denne boka her, altså. Ja, ja. Men jeg legger merke til også det at han anser det var vits med disse 2 ukene. Ja. Det ikke noe poeng engang. Nei. Dette kan man bare kaste bort, jeg gidder jo ikke å følge med på det. Og det som veldig morsomt også, at det eneste grunn til at han har overbevist om disse 2 ukene, for at det en litt sånn der litt sånn giddalaus medisinerstudent, som har fortalt han at han bare har disse ukene igjen. Ja. Det jo ikke en ordentlig lege engang. Jeg har faktisk, det var den andre litt sånn lengre passasjen jeg hadde, faktisk det du nevner deg. Ja, det det, ja. Hippolyts tale. Fordi han jo egentlig den fyren som bare krasjer party, husker du det? Han bare kommer inn på en fest. Ja, på bursdagen til Mishkin. Ja, og så kommer han inn bare sånn, litt sånn ubett, og så henger litt sammen med noen andre fyllikker, og så ender han opp med å holde en lang tale. Han skal lese, så gjerne, slapp av, det tar bare 45 minutter. Han skal lese brevene han skriver. 17-åring som skal lese brev på 45 minutter, da hadde jo bært den ut. På en bursdag hvor alle sitter og bælmer champagne og koser seg. Men altså, det blir jo, det jo noen ordentlig gode passasjer I det brevet. Ja. Kan jeg lese et kort her? Kjør på. Ikke sant? Han sier her for eksempel, dette det du nevnte, han sier, det en idé fortsatte han å lese, at det ikke lønte seg å leve for noen få uker. Stod levende for meg for en måneds tid siden, tror jeg. Den gang hadde jeg enda hadde 4 uker igjen å leve, men den begynte først å besette meg for 3 dager siden, den kvelden jeg kom tilbake fra Pavlovsk. Første gang jeg følte at denne idé tok makten om meg var på terrassen hjemme hos fyrsten akkurat da jeg hadde bestemt meg for å gjøre siste forsøk på å leve, at jeg ville se mennesker og trær. Da jeg hisset meg opp og hevdet Budovskis rett, min nestes rett, og drømte om at alle skulle trekke ut sine armer og omfavne meg og be om tilgivelse for et eller annet.
og jeg dem. Kort sagt, jeg oppførte meg som en ekte narr. Det var nettopp I disse timer at den siste overbevisning dukket opp hos meg. Nå jeg faktisk forbauset over at jeg kunne leve uten denne overbevisningen I 6 måneder. Jeg visste jo med sikkerhet at jeg var dødssyk av tæring. Jeg gjorde ikke noe forsøk på å bedra meg selv og innså hele situasjonen klart og tydelig. Men jo mer jeg ble klar over min stilling, desto mer lengtet jeg etter å leve. Jeg klamret meg fast I livet og ville leve for enhver pris. Og nå begynner det å bli ganske stille her, nå sier han. Jeg innrømmer at jeg den gang kunne rase over min blinde og mørke skjebne som gjorde seg klart å knuse meg som en flue, uten at jeg visste hvorfor. Men hvorfor lot jeg det ikke være med dette raseriet? Hvorfor begynte jeg faktisk å ville leve når jeg visste at jeg ikke lenger kunne begynne? Hvorfor forsøkte jeg når jeg visste at det for meg ikke var noe mer å forsøke? Jeg orker ikke engang å lese en bok, jeg har sluttet å lese. Hvorfor skulle jeg lese og lære bare for 6 måneder? Denne tanken fikk meg flere ganger til å kaste bøkene fra meg. Mm. Hvorfor skulle han gidde å gjøre noe som jeg hadde bare 6 måneder igjen? Ja, for det, han ser jo på en måte mot at alt du gjør for et fremtidig mål. Derfor å faktisk sette pris på det som her og nå, det å faktisk gjøre det. Ja, men det som litt interessant jo da sammenligne, sånn, som skjer I en bok her, ikke sant? Du sammenligner den, på den ene siden da, denne personen som har 4 minutter igjen, og hvordan den tenker. Mm. Denne personen som har maks en måned igjen, noen uker, hvordan den tenker. Mm. Og oss, alle oss andre, som jo har noen år. Vi skal jo alle dø, liksom. Ja. Så det jo egentlig bare en kvantitetsforskjell her, en antall tidsforskjell. Det jo ikke noen kvalitetsforskjell. Vi skal alle dø. Alle vet det. Alle har en dødsdom. Så jeg og du har også en dødsdom. Vi vet bare ikke når den fullbyrdes. Ja. Men disse her vet sånn cirka om 3 uker, og han andre vet helt sikkert om et par minutter. Og det gjør jo ganske tydelig for oss at vi behandler også den der sette selv I den settingen da, at du har den dødsdømtes situasjon, eller at du har Ippolits situasjon. For det begge de to jo ganske sånn naturlige måter å reagere på egentlig, men du kan jo faktisk velge da selv hvordan du skal behandle det, og det faktisk da hver dag da, som da Myrsken faktisk ganske god på. Ja. Myrsken lever litt sånn som om det var siste dag hver dag. Han for å putte det veldig sånn gammeldags moderne uttrykk, det jo da mindfulness han driver med. Leve I nuet liksom. Leve I nuet, ja. Sette pris på litt av hvert. Hvis noen spør deg om noe, svar ærlig sånn du ville akkurat her nå, som om det ikke var noe I morgen. Helt riktig. Men ikke planlegg med en intensjon om hva du kan få ut av det I morgen. Det jo der, ja, for det Ippolit sitt problem der synes jeg da, at han ser kun på handlinger som noe du gjør for å oppnå et fremtidig resultat, framfor verdien av å gjøre det I seg selv. Ja. Lese en bok faktisk fordi det gøy, ikke for at du skal komme på Einar Duenger Bøhns filosofipod. Eller bestå X-fil. Ja, den som får til det. Nei, det jo, jeg synes det veldig interessant, for det jo, ja, som sagt, bare en forskjell I liksom, tidspunktet, ikke noe annet. Mm. Men det veldig, måten, altså, en helt annen opplevelse å vite at å bli dømt, selvfølgelig. Men, han, Ippolit, som han heter da, han som skrev det her, han sier også noe rett etterpå som veldig interessant I denne sammenhengen da. Han sier, han begynner å bli irritert når han vet han skal dø om litt da, om noen uker bare. Så blir han veldig irritert på de som har 60 år på seg og ikke gjør noe ut av det. Ja. Og så sier han, hvem skyldig at de så ulykkelige og ikke forstår å leve, selv om de 60 år foran seg? Det vanlige folk da. Mm. På hans alder. Altså, hvorfor? Hvem skyldig at de da går rundt og ulykkelige og ikke skjønner at de skal leve når de har 60 år foran seg? Mm. Han har bare noen uker, han. Ja. Og han andre hadde 4 minutter, liksom. Ja. Så du virker liksom bortskjemt drittunge som går rundt og 60 år på deg og ikke gjør noe ut av det. Ja. Og så sier han, hvem skyldig at de så ulykkelig ikke forstår å leve? Han har null sympati med dem. Og så sier han videre, hvordan kunne Sarnitsyn, det jeg husker ikke hvem det var, tillate seg å dø av sult når han hadde 60 år igjen å leve? Det en som dør av sult, naturligvis. Hvordan kunne han tillate seg det? Og alle peker på sine filler og viser frem sine arbeidsnever, raser, roper, vi arbeider som okser, sliter og strever og likevel vi sultne som hunder og fattige som lus. Mens andre ikke arbeider og likevel rike. Altså, mange appellerer til urettferdigheten. Så sier han bare, ja, det det evige omkved. Og sammen med disse springer vår nabo Ivan, en liten fillete fyr av adelig avstamming rundt og står på pinne for alle slags mennesker. Kommer man I snakk, man hører man evig alltid det samme. Jeg fattig, ikke stort bedre enn en tigger. Min kone død, jeg hadde ikke penger til medisiner. Et av mine barn frosset ihjel, og min eldste datter lar seg underholde av en elsker. Altid jamrer han, alltid beklager han seg, og aldri har jeg følt noen medynk med slike fehoder.
Og så kommer det beste av alt. Og det jeg stolt av. Han har ikke veldig mye lenger å leve da. Og så sier han, hvorfor ikke han en Rothschild? Dette en styrterik amerikaner. Ja. Hvorfor ikke han en Rothschild? Hvem skyld i at ikke han like rik som Rothschild? At han ikke har kister full av gull, hauger av gull, like høye som de vi finner på markedsplassen i fastelavnstiden? All den stunden han lever står jo alt i hans makt. Hvem skyld i at han ikke forstår det? Han irriterer seg og klager på folk som bare går rundt og klager og ikke gjør noe ut av livet sitt. Ikke det han gjør også? Klager ikke gjør noe ut av livet sitt? Ja. Men han har bare et par uker igjen da. Tror han. Ja. Hvordan overlever han? Nei, han dør. Det får vi vite helt på slutten at han dør litt sånn... han dør bare. Ja. Men av tæring, eller var det løgn? Ja, av tæring, ja. Ja. Nei, jeg synes det jo litt sånn spenstig passasje da, at det liksom... Det jo, jeg vet ikke, det jo lettere sagt enn gjort selvfølgelig, bare liksom, det jo litt sånn ta sammenholdning. Ja. Det jo lettere sagt enn gjort, men det føles så godt å si det av og til. Men akkurat det der, det jeg, der er den ganske spenstig, altså, for der går den jo opp, det jo en leieboer hos dem, som har da dette barnet som fryser ihjel, og han stikker opp til ham, bare for å fortelle ham, du vet at dette din egen skyld, at ungene dine frøs ihjel. Stille type. Bare sier det sånn. Hva sier sannheten da, eller? Ja, det var kanskje det vi synes var så bra i sted. Men jeg vet ikke helt om det var den mannens... Det er jo ikke han var jo bare 17 år da. Han var nok... vi vet ikke hva som er folks bakenforliggende historie, nei. Så det nok en grunn til at denne mannen har det ille da. Og fy fader, at det barna seg frøstjel, tenkte jeg noe så jævlig. Ja. Og så kommer det bare en sånn kjip 17-åring og sier bare, ja, ja. Det var din skyld. Ja, ja. Nei, jeg husker den der Skam, den serien som gikk som var så populær. Ja da. Så husker jeg en ting hvor det sto på en lapp på en eller annen vegg, så husker jeg at jeg merkte det, da stod det «Ikke døm andre, husk at du vet ikke hva bakhistorien», et eller annet sånt stod det. Ja. Og det veldig riktig. Altså, det, helt klart. Alle har sine bevegelsesgrunner og sånn, men det som liksom befriende med folk som sier sånn som her da, sånn som er hyppelitt, jo at ja, vi skal ikke dømme folk, for vi vet ikke bakgrunnshistorien, men nei, bakgrunnshistorie unnskylder ikke alt. Nei. Så det ikke sånn at vi liksom alltid bare skal forstå oss i her på hvorfor noen gjorde det. Nei. Da skjer det jo ingenting. Altså, veldig ofte så har jeg bare lyst til å si som, skjerp deg. Altså, jeg driter i bakgrunnshistorien din. Nå skjerper du deg liksom. Du kan det faktisk nå hvis du vil. Ja. Jeg har tro på den viljen din kan nå. Nå bare bruker du bakgrunnshistorien som unnskyldning. Mm. Og det en ganske sånn hårfin balanse når du kan liksom bare klappe på hodet og si skjerp deg, og når du skal stryke på ryggen og si jeg forstår. Uten tvil det der er for å bruke spesielt på unga liksom, på barn og sånn jeg oppdrar barn liksom, jeg ber dem å skjerpe seg hele tiden, jeg kan ikke sitte og forstå alt det her, de vet jo ikke selv hva de skal forstå en gang. Nei, altså tenk deg den bakforliggende historien dem, så de har jo deg som far. Ja, da er jo alt unnskyld. Ja, det er jo sånn stakkars unger rart om, ja. Nei, jeg vet ikke, det vanskelig akkurat den balansegangen, ja. Og så av og til føler jeg liksom bare at skjerp deg, jeg føler veldig ofte faktisk, kanskje alt for ofte at folk bare skal skjerpe seg. Nei, og veldig deilig å si da. Er det? Nei, skjerp deg. Ja, det er det. Mi. Nei, skjerp deg. Jeg elsker det. Det siste han sier, også var litt vakkert da han i politientalen, han sier, nei, det som teller er livet. En og alene livet. Det som betyr noe er den stadige uavbrutte oppdagelsesferden og ikke selve oppdagelsen. Ja, den liker jeg veldig godt. Så det liksom det der hele tiden å være på vei. Han sier, Columbus var lykkelig når han nesten hadde oppdaget Amerika på veien, ikke ja. Etterpå. Nei. Det er den der å sette pris på faktisk prosessen framfor, det er jo det, sette pris på prosessen framfor resultatet. Ja. Og det er sikkert noen sånne der kule ord, sånne after journeys, actually, Ja, men jeg skrev en hel bok om det, altså meningen med livet er jo egentlig bare forbedringspotensial som ligger der, å jobbe med det. Og det å bli bedre, ikke å ha blitt bedre, men å jobbe med å bli bedre. Som kunstner da, så du er jo kunstner, så kan du tenke deg to scenarier på din tilværelse. Mm. I den grad kunsten gir mening til ditt liv, så kan du tenke deg to sluttpunkter. Det ene er at du lykkes, gjør det veldig bra, som du ser som du gjør da. Mm. Og så den andre er at du mislykkes, så gjør det ikke noe bra. Mm. Og jeg synes jo begge livet har vært like meningsfulle i den forstand at du har jobbet med å forbedre kunsten din. Mhm. Men det er bare at i en tilfell så har du resultatene slått inn, og den andre ikke. Mm. Mens meningen bak er jo denne jobben med å forbedre kunsten din. Ja. Uansett hvordan resultatet blir til slutt.
Ja, ja, ja. Så det bedre å leve meningsfullt, jobbe med å forbedre det, og lykkes selvfølgelig, alle ønsker det. Mm. Men selve meningen jo nettopp det der i å jobbe med å forbedre det. Komme inn i den flytsonen, jobbe med forbedringspotensialet, få til noe, produsere det. Det ligger jo sånn der innenfor så for alle, som, det ligger jo kverner bak der hele tiden. Det ingen som ønsker på sånt, der var jeg i mål. Nå skal vi bare, dette skal jeg holde ved like nå i 60 år til. Ja, det jo helt meningsløst. Ja, det tror jeg hadde gjort vondt å føle på den da. Ja. Men det som sagt den der, men så det den der, at det veldig lett å fokusere på sluttresultatet. Mm. Og da tror jeg du også gjør deg selv en veldig bjørnetjeneste, for det som sagt, som Ippolit sier her da, det er prosessen i seg selv, det det du på en måte, det er jo det som er livet, det jo det som det fantastiske. Ja. Du merker at du sitter og tegner, ikke sant? Jeg liker jo å tegne, og sitter og tegner, og da det underveis, når du i den flytsonen og jobber med tegninga, det blir, og du føler at du begynner å glide, kommer over den kneika hvor du har begynt, og du har kommet over den kneika hvor du har begynt å få det til å bli som du ville, mm. og så sitter du bare og finpusser, i flytsonen, kommer i den prosessen, da oppleves det veldig meningsfullt, helt utrolig meningsfullt, selv om du ikke tenker over det der og da. Mm. Og så når du ferdig, ta bildet, du blir aldri ordentlig ferdig, men når du liksom tar bildet, gidder ikke å jobbe mer med det, kanskje rammer inn, henger det opp, så går det en uke, jo ikke det bildet noe sånn her jeg står og henger meg opp i, da det en ny prosess som i gang, det ikke noe, du står jo ikke og ser på det da, liksom. Det dødt for lenge siden. Jeg har det helt likt. Har du det da? Ja, helt likt. Så det helt med, du synes, tvert imot, du synes det begynner å bli dårlig etterpå, for da du i gang med noe annet. Ja, det har jeg sluttet med. Det sikkert at jeg har jobbet så lenge med at nå jeg synes ikke det dårlig mer. Men, det godt tegn. Ja, det godt tegn. Da blir det museumsutstillingen ute. Ja. Men det det at jeg innser at et bilde ferdig, nå jeg bare sånn, nå vet jeg ikke hva jeg skal finne på mer her. Nei. Nå det på en måte jeg har min interesse begynt å drifte mot neste bilde. Ja. Og det sånn, og jeg har fått spørsmål mange ganger, men det ikke vondt å gi fra seg dette? Mm. Så jeg bare, nei, ikke det helt tatt. Det er sånn, jeg har det som viktig for meg, og det den prosessen. Det er det som er kunstverket for meg da. Så dette sånn et endelig lite symbol på hva jeg driver med. Så du Ippolit helt på linje her? Ja, jeg litt eldre bare. Og så er jeg ikke tæring. Er det ikke 17, sier du? Nei, jeg ikke 17. Men det en annen passasje som veldig kjent, og som jeg liker veldig godt. Skal jeg se om du merker den? Mm. Nå skal jeg bare finne den her. Den altså... Hvor ble den da? Jo, her den. Skal vi se. Dette en veldig kjent den. Eller jeg vet ikke om den veldig, kanskje den bare veldig kjent blant de jeg har snakket med. Men det sies to steder i boka, og her ett av de. Kan jeg gjette det da? Hæ? Det sies to steder i boken, kan jeg gjette det? Ja. Du sier at verden kan reddes av kjønnhet? Ja. Fy søren, ass. Jeg hadde klart eksamen. Lett! Så her sier han. Nå vel skifter han atter emne, og hvor så Lebedev, den store taler, han også, altså ferdig. Hva var det han snakket om? Så, og her kommer det. Si meg, fyrste, det ikke de som har sagt at skjønnheten skal frelse verden? Mine herrer, ropte han høyt til alle. Fyrsten hevder at skjønnheten skal frelse verden. Men jeg tror nå at slike kokette anskuelser skyldes at han blitt forelsket. Mm-hmm. Og det sies to steder at fyrsten mener at skjønnheten skal frelse verden. Det synes jeg helt fantastisk vakkert. Det skjønt bare i seg selv. Ja, men hva tenker du om hva han mener med det? Bare et litt sånn sidepoeng til der også. For jeg har ikke funnet ut hva han faktisk sier det, men det kun de som anklager han for å være en idiot for å mene det, som sier at han har sagt det. Det sant, han sier det ikke selv. Nei, så nå må vi ta utgangspunkt i at han faktisk mener det. Ja. Og så legger jeg da, til han sier det, så synes jeg at da det bedre. Enn om for eksempel Ganya, eller han nå hadde sagt det. Nastasja hadde sagt det, ja. Ja. Og jeg veldig enig. Skjønnhet skal redde verden. Og det har jeg vært enig lenge, og uten at jeg har vært helt sikker på hvorfor jeg enig i det, mm. og hva jeg selv egentlig legger merke til det, eller legger i det da. Og det var en av de tingene jeg faktisk tenkte ganske mye på før jeg skulle komme hit, for jeg synes også det en av de viktigere tingene i denne boken. For min del så tror jeg rett og slett bare skjønnhet er kanskje et liksom misforstått begrep i den setningen her, for det jeg synes at skjønnhet, man kan jo si det objektivt eller det subjektivt forståelse av det, men jeg mener at det er som litt
uvesentlig, for det handler rett og slett bare om hva det er, at det å sette pris på ting, og faktisk erkjenne at noe er vakkert, for hva er vakkert? Det er egentlig bare noe som gir oss en god følelse av å se det, eller høre det, eller oppleve det. Og det at du faktisk setter pris på og lærer deg å være glad over det vakre, det vil være med på å gjøre deg til et bedre menneske. Du behandler andre mennesker bedre, og du vil på en måte jobbe for at ting skal være bedre. Ja. Så jeg er helt enig med det utsagnet. Jeg er også veldig enig i det meste av det du sier, egentlig. Fordi jeg tenker at skjønnhet, jeg tror kanskje skjønnhet har litt mer objektive kriterier enn det du ga uttrykk for, da. Altså, det er gjort en del forskning også på hva folk betrakter som skjønt. Og det har nok også en, kanskje til dels også evolusjonære grunner, men altså det er jo visse kriterier vi anser som skjønne, og det er litt sånn symmetri, for eksempel. Harmoni og symmetri er ting vi anser som skjønt, bare sånn umiddelbart. Så et veldig kjent eksperiment i psykologi er jo at vi hadde 99 menneskeansikter av forskjellig kjønn, hudfarge, all mulig rart, som de hadde 99 forskjellige. Og så hadde de et hundrende bilde, så, nummer 100, som var et dataanimert gjennomsnitt av alle de forrige 99. Så den var ikke virkelig. Jeg har bare lagt på sånn lag på lag, liksom. Ja, altså bare dataen, så så jeg som en virkelig person, men det var bare et gjennomsnitt av alle de 99 forrige. Og hudfargen var sånn akkurat midt i mellom, øynefargen var sånn. Men ansiktet var jo helt symmetrisk, ikke sant? Fordi det var gjennomsnittet. Så nesa var ikke skjev, nesa var ikke for lang. Alt var helt gjennomsnittlig. Og det var, jeg husker ikke hvor mange, men det var sånn 80-90% bedømte det som det vakreste ansiktet. Det som ikke var virkelig. Ja. Og det... Noen av psykologene mente at det skyldtes jo en del harmoni og symmetri i dette ansiktet. Altså vi bedømmer det som er symmetrisk som veldig vakkert. Ja. Slik at når nesa sitter litt skakt, så bedømmer vi det som litt mindre vakkert enn når den sitter rett ned i alt annet likt. Da. Det er masse sånne skjønne unntak og sånn, men det er liksom en sånn gjennomsnittsgreie. Og det samme ser vi med arkitektur, for eksempel. Folk bedømmer klassiske bygninger som vakrere modernistiske bygninger, i forskningen viser gang på gang. Og det skyldes jo også at klassiske bygninger har jo bygget på gamle greske og romerske arkitekturprinsipper som går ut på symmetri og harmoni. Ja. Det går ut på at døra er i midten, to vinduer på hver side, ikke sant? Huset står solid på bakken, mens moderne bygg har liksom sånn hulter til bulter vinduer, det står skakt, det ser ut som det skal velve. Alt er ustabilt, ikke harmoni, symmetri. Det skal bryte, det skal være nytt og spennende. Ja. Og det er ikke det vi bedømmer som vakkert. Så det er noen objektive kriterier, for hva vi bedømmer som vakkert, og så er det selvfølgelig mye smak og behag, og grader da, sånn som hva er vakrest av det ene Bach-stykket og det ene Beethoven-stykket, liksom, det er vanskelig å si, men hva er vakrest av liksom Beethovens komposisjon, månesonatene av Beethoven og mitt pianostykke, liksom, det er ganske åpenbart. Jeg skal ikke si hvem jeg tenker på da, men det er ganske åpenbart, så det er jo nyanser som det er vanskelig å bedømme, men det er også veldig klare svart-hvit kriterier. Så jeg tror det er ganske mye objektivt man kan si da, om skjønnhet. Men det som er viktigste er jo at jeg tror skjønnheten er helt enig med deg, at skjønnheten skal redde verden fordi skal frelse verden. Og måten å tenke på det er jo nettopp at når vi har noe skjønt rundt oss, så bryr vi oss mye mer. Ja. Vi bryr oss mye mer om det. Så hvis jeg har en IKEA-møbel, så bryr jeg meg ikke om det ryker. Jeg bryr meg ikke om det. Men hvis jeg har et hjemmesnekret møbel som på en måte har dekorert hånddekorasjon på hjørner og har noen ornamenter og sånn, så bryr jeg jo mye mer om det, fordi jeg har lagt ned ordentlig arbeid, det er gjort vakkert utført, og jeg legger en del kjærlighet i det. Ja. Og den kjærligheten er rettet mot noe som er vakkert. Hvis jeg hadde hjemmesnekret møblemang som var stygt, så hadde jeg ikke brydd meg. Nei. Da hadde jeg heller tatt et IKEA-møbel. Ja, sant. Slik at jeg tror skjønnheten er det som gjør at vi bryr oss om ting. Og da får vi en kjærlighet til tingene. Ja. Og det er også et tema i denne idioten. Det er nettopp kjærligheten. Altså, du skal leve med kjærlighet til ting. Ja. Og hvis du har det, så bryr du deg mer, og da har du større kjærlighet til tingene rundt deg når det er vakre, og det henger veldig sammen, tenker jeg da. Ja, jeg tenker på det, også, for det, men jeg synes også det er veldig fascinerende også, hvorfor, selv om man synes det er teit, men hvorfor synes man på en måte, hvorfor behandler man pene mennesker mer fordelaktig? Det også går jo igjen i forskning, at det gjør man jo. Det er jo ikke noe, hva skulle det ha å si at noen har et symmetrisk ansikt? Ja. Jeg er ganske sikker på at du ikke trenger å være mer snill mot den personen. Nei. Men allikevel, sånn helt instinktivt, så er man jo det da.
Det er ganske interessant det der, altså, men vi er tydeligvis programmert til å sette pris på skjønnhet, og det synes jeg også veldig rart at vi skal ignorere. Ja. Det kan godt hende at det rett og slett en evolusjonær fordel å sette pris på det vi faktisk setter pris på, ja. I stedet for å si, nei, dette her dumt, dette her liker jeg ikke. Ja, men også tror jeg det litt sånn, det kan forklares delvis evolusjonært, men sånn som arkitektur da, så tenker jeg sånn, hvis du leser gamle greske arkitekturprinsipper, så var det liksom disse søylene for eksempel, mm. som bærte tempelveggene og tak og sånn. Mm. Hvorfor, de tenkte jo liksom, de satte de opp på en måte som var symmetrisk og harmonisk, slik at tempelet hvilte tungt på bakken. Mm. Mm. Og hvorfor det? Jo, fordi det gir en ro. Det reflekterer tilbake i oss noe. Ja. Nemlig den roen om at her kommer det ikke til å skje veldig mye akkurat nå. Dette kommer ikke til å velve. Ja. Hvis du går ned i Bjørvika og ser på Munch-museet, eller du ser på en ny Deichmanske, så går jeg i konstant frykt for at jeg skal velve ut i Oslofjorden. altså, det gir ikke en indre ro og harmoni. Og det er noe med den solide, symmetriske, den der, her skal, kommer det ingen overraskelse. Liksom. Dette er ikke veldig spennende. Mm. Det gir en ro. Og det er klart evolusjonært også. Hvis du står ved siden av en stein som ser ut som man skal tippe, ja. Så lønte seg å være litt forsiktig. ikke ja, stå under den. Ruggestein. Men hvis du stod ved siden av en blokk som var firkantet, så er den ikke stor fare for at den vipper rundt over deg. Slik Nei. At det er nok en del sånne ting som spiller inn, vil jeg tro. Ja, men jeg tror det er sykt dårlig idé da, å undervurdere og bare ignorere disse kriteriene for hva folk finner som skjønt. Ja, jeg synes det er veldig, veldig teit det på en måte når det er så innlysende for oss. At det finnes ikke noen som på en måte ikke velger å putte skjønnhet rundt seg. Mm. Til enhver tid, selv de... Og får de mye på nakken, de der moderne arkitektene, men likevel... Det er noe i det. Hæ? Det er jo noe i det. Jeg er helt enig. Jeg er ikke så nøye på at det skal være klassisk arkitektur, men det skal bare være arkitektur som bygger på det vi har funnet ut over tusenvis av år, at vi faktisk liker. Ja. Men det er også at det harmonerer, så bygger du et bygg i et trelandsby, liksom, ikke bygg et stålbygg. Da bygger du et trehus, ja. Ikke sant? Du samsvarer med omgivelsene, det er også med på å gi harmoni, at du føler deg en helhet, du føler det henger på greip, du føler at det ikke er noe brudd hele tiden. Hvis alt skal være nytt, spennende, brudd med det som var, det er jo helt rotløst. Altså, det er jo helt sånn der, det er bare stress. Jeg blir bare stresset, irritert og deprimert, ikke minst. Mm. Dypt deprimert av å gå i Bjørvika. Ja, rotløst tre fell, som Vardrunen sier. Det er fantastisk. Ja. Sitterte vi med druene her også, det er bra. Ja, det er ikke men dårlig. Men jeg synes det er, altså jeg synes det er trist, jeg må innrømme det. Altså, jeg tenker den naturlige formelen er liksom 60% klassisk, og med klassisk, vi kan diskutere mye hva det betyr, men altså, klassisk mener jeg liksom litt sånn vakker arkitektur da, sånn solid, symmetrisk, harmonisk. 60% av det, 70 kanskje, og så 30% eksperimentelt. Ja, det var gøy. Det er en passe balanse. Men det som skjer nå er at det er liksom 90% eksperimentelt og 10% klassisk, ja. Som bygges og lages i kunst og kultur og alt sånt. Så jeg tenker at balansen har blitt helt feil. Da. Altså vi mister litt den der indre sjelsroen, det der å speile det vi faktisk har inni oss. Da. Ja, det er akkurat det jeg skulle ha. Jeg synes vi gjør det som bjørnetest, rett og slett på å ignorere det som vi er programmert for. Mm. Og jeg synes... Vær heller tro mot det. Vær tørr å være deg selv. Vær ærlig. Si det du mener. Ja. Ikke kom med sånne... det er kulere å si dette. Jeg fikk tyn for at jeg var sånn metalhu og hørte på Guns N' Roses sånn på ungdom... Nei, var det videregående? Ja, videregående, ja. Da også bare... Nei, men det er jo tross alt denne musikken jeg liker. Jeg trenger ikke være kulere av å høre på noe annet. Mm. Nei, jeg er helt enig. Oppriktighet, altså. Men da blir det jo problemet som Dostojevskij skriver på side 398. Dette er bare sannheten, og da blir det urettferdig. ja. Altså, hvis sannheten skal frem, så er det ikke sikkert at det er alltid så flatterende å høre. Altså, sannheten er brutal. Ja. Det kan bli urettferdig, det kan bli fælt for noen, og så videre og så videre. Så det er jo en liten balansegang hvor oppriktig man skal være. Det er ikke noe jeg ser mer pris på en ærlighet, at man sier det man har på hjertet. Mm. Heller det, og det er gærent, enn å bare si det du burde si, liksom. Ja, nei, helt enig. Men det er jo en balansegang. Du kan ikke være i et ekteskap og hver dag bare si det du har på hjertet. Nei, jeg tenkte hvordan det går ut på byen, og får bare, fy faen,
lykke til med å kle på deg i morgen, for det ser helt jævlig ut, så får du bare sier det til deg hele tiden. Jeg tror ikke jeg hadde giddet det heller. Men det, ja, så det, det handler kanskje mer om å være oppriktig god, enn å bare være sann. Du kan være drittsekken som går rundt og sier sannheten hele tiden. Mm. Men det ikke det Myrsken gjør heller. Nei. Han på en måte god i sin sannhets... Søken, han sier det for å være god, ikke bare for å si det sanne. Ja, da, for det som, altså, det som jeg synes var et veldig interessant punkt, så skal jeg faktisk en av lappene jeg husker at jeg hadde skrevet her. Skal du se nå. Det jo da at han, på et tidspunkt, så jo han på en party med den der societeten i St. Petersburg, eller Petersburg, står det bare. Da kan jeg lese opp litt her. Ja, det er spennende. Det er ikke ofte jeg får lov til å lese for professorer i filosofi. Da jeg kom tilbake til Petersburg lovet jeg meg selv å lære de ypperste blant den gamle adel å kjenne den adel jeg selv tilhører min navn jo et av de eldste han jo faktisk en av de vasseste innenfor det de driver og kriger om disse folk her da. Og nå sitter jeg her blant fyrster av min stand, ikke sant? Jeg vil lære dem å kjenne, det var nødvendig, absolutt nødvendig jeg har hørt så meget ondt om dem at de var smålige trangsynt og bakstreverske at de hadde dårlig utdannelse og lattelige vaner, ja, det blir jo sagt og skrevet så meget om dem jeg kom hit I dag med skrekkblandet nysgjerrighet jeg måtte selv danne meg personlig oppfatning om dette Og det virkelig så at disse menneskene av det høyeste lag landet ikke dugde til noe, hadde overlevd seg selv, bare var skapt og ute, at de bare lå I misunnelig kamp mot fremtidens mennesker, at de alltid stilte seg I veien for dem uten å merke at de selv var dødsdømte. For øvrig hadde jeg ikke særlig tro på dette bildet, for vi har jo aldri hatt noen høyere klasser I landet. Det måtte I tilfelle være hoffolkene som har tjent seg opp til det, tjent seg opp til det eller kommet I gunst. Men nå jo dette helt forsvunnet, ikke sant? Det ikke så? Så det han kommer dit med jo, på at jeg skulle han vært helt ærlig da, for den gjengen her jo en gjeng sosebukker som bare bryr seg om tull. Ja. Men I stedet så velger han å på en måte legge godvilja til da, og si til tross for at alle her sier at dere en gjeng sosemikler og idioter og det jo det som jo ganske morsomt for alle de her anser jo Myrsken som å være en idiot ja. Men det jo faktisk han da som kommer for å observere dem som at som gorillaen står og ser på oss I dyreparken egentlig de bare han får lov til å se på nye mennesker I dyreparken hver dag ja. Men vi ser på den samme ene gorillaen men så kommer han og ser på disse menneskene som tydelig jeg vil kanskje kalle dem idioter da, men han legger godviljen til, og I stedet for å si det som sant, at dere en gjeng surrebukker og moderne, eller gammeldagse Kardashians, så sier han, nei, men det var det jeg trodde, dere egentlig gode, men det ligger noe godt hos dere også. Han ser noe godt I alle, liksom. Ja. Det liker jeg også veldig godt, å faktisk se noe godt I alle. Hvis du setter deg ned og prater med hvem som helst, og legger ned alle våpner og forsvarsmekanismer og alt, og bare sitter og prater, det noe bra I alle. Det skal godt gjøres å ikke finne noe godt I alle, altså. Ja, jeg enda ikke fått I det. Det tror jeg. Jeg liker bare prate med alle på forskjellige camper og leire, og, som kriger på tvers av ekstreme ytterpunkter, som bare prater litt med dem, så skjønner man at det jo noe godt I alle. Ja, altså jeg har jo venner som Trump-supporter på sin hals, QAnon-folk som jeg kjenner fra gammelt av, det mye rare folk I snowboard-miljøet, skjønner du. Og det noe godt I alle, og sånn, generelt sett så ligger det den alle, at de folk flest ønsker folk godt og vel, da. Og gir man dem en sjanse, så kan man kanskje lære seg det, og det et eller annet sted I boken helt til starten, som Myrsken også nevner, jeg har dessverre ikke satt lapp på, men han nevner det at han synes det rent latskap at vi fokuserer så mye på hvor forskjellige vi og hvor, på, som, hvor forskjellige vi ser ut, eller forskjellige ideer, men det bare rent latskap, I stedet for at vi heller fokuserer på hvor like vi da. Og folk flest jo veldig enige om det meste, at vi jo, vi ønsker det beste for alle. Jeg tror vi må liksom, finne det som like om, men vi trenger også forskjeller for å få en egen identitet. Vi kan ikke, hvis vi identifiserer oss med alle og alt hele tiden, og sier at jeg som alt annet, da får du ikke en egen identitet. Så vi trenger den kontrasten å si at jeg norsk og ikke svensk. Den trenger jeg. Jeg kan ikke si vi alle brødre på samme jord. Altså, jeg får ikke en identitet ut av det. Så jeg trenger den kontrasten til noe annet. Ja. Men det som ofte går gærent, tenker jeg da, det at når vi har den kontrasten til noe annet, og så begynner vi liksom også nedsnakke det andre så mye,
fremfor ja. Å bare si at vi annerledes. Ja. For jeg har veldig tro på forskjeller, men jeg, at de trengs. Men ja. Jeg synes det så synd når liksom, de forskjellene blir til en krig, liksom, heller enn ja. Bare å erkjenne at det noe annet. Jeg synes også det, de forskjellene kan være, det, for meg det egentlig litt likegyldig, de forskjellene. Det, jeg synes også det kjempegøy. Jeg vil heller snakke med en som jeg dypt uenig med, enn jeg som jeg bare sier, fy faen, altså, Gunnar Olsen, det bra. Ja. men det det på en måte å klare å takle det at folk forskjellige, da. Ja. Og det synes jeg, men jeg jo, der synes jeg veldig morsomt, der vi litt uenige, for jeg helder jo litt mer mot sånn buddhistisk tankesett ofte, ja, ja. Hvor det egoet ditt kan bare ryke og reise. Ja. Og det gjerne noe jeg prøver å, kanskje ikke så, med så veldig mye hell, å jobbe mot da. Ja. Og jeg synes det virker så passivt, ja, det der nirvana-tilstand, hvor egoet bare skal flyte og bli en del av altet, og det ikke skal skille seg fra noe annet. Mm. Så det virker så passivt, det virker så meningsløst. Jeg skal jo nettopp skille meg ut fra alt annet ved å gjøre noe som er dritbra. Ja, så jeg har aldri skjønt den tankegangen der, ja. Nei, nei jeg skjønner veldig godt hva du mener. Og jeg tror nok det der jeg også jobber mot sånn ubevisst. Og så ikke minst så trenger jeg mitt ego for å kunne akseptere deg. Hvis jeg ikke hadde mitt ego, ja. Som sikkert er veldig stort i tider, så jeg innrømmer det, og kona mener det, men poenget at jeg trenger det for å kunne akseptere deg. For hvis jeg ikke har det ego mitt adskilt fra deg, ja. Så har jeg ingen måte å akseptere deg på. For da bare flyter alt bare sammen. Så jeg må være i kontrast til noe. Da kan jeg si, åja, det er jeg ikke. Og derfor kan jeg anerkjenne det andre som noe annet enn meg. Så jeg, for å akseptere deg, så må jeg være noe annet enn deg, tenker jeg. Faen, altså, det her skulle jeg hatt en X-fil eksamen i bakgrunnen. Du hadde skjønt det. Hadde skjønt det. Hvis du sto X-fil, så hadde du skjønt det. Gikk rett over huet på meg. Der. Nei, men den god. Jeg synes... Ja, jeg har ikke noe tro på det buddhisme-greiene. Det minner meg litt om sånn abstrakt maleri. Det sånn, ja, det kan være litt artig, men dette ikke noe å bygge fremtiden på. Det veldig morsomt, for jeg synes jo at mysken her, han er jo ikke Jesus, han er jo en embodiment på buddhistisk tankesett, da. Hvordan du skal behandle folk. Men der tror jeg, du er jo, dette kan du mye om, men religioner går jo mye ut på det samme, hør du ikke det? Vær snill. Ja, altså det jo, ja. Bring de andre, vær snill. Her apropos liksom buddhisme og sånn, han har noe morsomt å si om middelmådighet, bare til å merke det. Ja, det mange av disse lappene her. Så sier det 444, 444, så sier han, her er midt i en tale da, så sier han, jeg husker ikke helt hvem som sier det her, hvem er det? Det er ikke... Jeg husker ikke hvem det er som sier. Ganya, tror jeg det. La meg Ganya er det, tror jeg, som sier det her. Ok. Så sier han, så det er ikke fyrsten da, så sier han, jeg hater dem, Gavrila Ardaljanovic, en og alene av den grunn at de er selve legemliggjørelsen. Nei, dette er Ippolit som sier til Ganya. Ippolit sier det her, jeg hater dem, Gavrila, en og alene av den grunn at de er selve legemliggjørelsen, selve toppen av den frekkeste med selvgode middelmådighet. Det er så bra. Det er, ja, dette er da Ippolit som kritiserer da... De er et oppblåst gjennomsnittsmenneske. Middelmådigheten som i olympisk ro aldri tviler på seg selv. Ganya får ganske medfart av Dostojevskij også. Han har jo noen småsegmenter inne her, hvor han på en måte forklarer litt sånn utenfor historien, og han bare i tilfelle lurer på det, altså, Ganya er noe av det kjipeste av værmannsen som finnes. Hør her da, jeg går videre. Ikke en eneste selvstendig tanke er noensinne dukket opp i deres hjerne, men misunnelige er de, utover alle grenser. De er fast overbevist med at de er verdens største geni, men i mørke stunder hjemsøkes de likevel av tvil. Og da fylles de av ondskap og misunnelse. Dette er jo Nietzsche på dagen, vet du. Ja, det er det, ja. Ja, Nietzsche er kjempeinspirert av Dostojevskij. Ok. Så dette, Nietzsche er jo, ja, det er middelmådigheten som er middelmådighetens misunnelse som gjør at de tukter de sterke. Ja, riktig. Så ja, alle det. Går sammen i sin middelmådighet og kvantitet over de få kvalitativt gode. Ja. Jeg ser at Dostojevskij, det slår meg ganske, jeg er ikke så jævla begeistret for værmannsen han er, altså. Jeg tror ikke, er det noen som er det, liksom? Egentlig innerskinne, eller er du det bare fordi du selv er værmannsen?
Hvem som begeistret for middelmådigheten? Ja, vi akkurat passe. Nei. Vi har ikke laget noe nytt eller bra, men... Det som feller, altså, hvordan man svarer man på det, enten må du da innrømme at du en væremannsen som på en måte synes at det ganske greit, eller så må du anse da, at du ikke væremannsen, og anse det så mye bedre enn væremannsen, dermed du en væremannsen også, på en måte. Ja, men jeg tror kanskje at hvis du liksom hyller væremannsen, så det litt sånn, ok, du kan hylle det i den forstand at jeg tror kanskje væremannsen har det bedre, alt i alt, på mange måter. Ja, det det han sier, de dumme av væremannsen, ja, de har det bra. Ikke de smarte av væremannsen. De har det bra, ikke sant? Så du kan jo hylle det og ha det bra. Ja. Men du vil jo ikke hylle det middelmådige, liksom. Nei. Oi, denne tegningen var akkurat passe. Han var ikke dårlig. Eller du lager mat, så han, ja, det var ikke vondt. Nei, det jo ikke dette, liksom topp det. Ja, men ikke det. Vi jo gamle nok til at vi kan si, det ikke sånn popmusikk nå da? Jo, altså, men altså, sånn det jo alt i kultur, musikk, kunst. Det liksom 80-90% jo bare... Greit. 80, ja, det helt greit liksom. Passer uinteressant. Og så det 10% som helt revet, og så det 10% som kjempebra. Ja. Det ikke litt sånn? Det jo det vi hyller da. Også, men det som har skjedd litt i samtiden vår kanskje, som irriterer meg da, det jo at... Vi hyller på mange måter middelmådigheten mer og mer. Ja. Vi, liksom, vi gir terningkast 6 sitter løst, for å si det sånn. Du får liksom terningkast 6 over en lav sko her. Altså, det liksom, det middelmådige bøker som får terningkast 6, og plater og musikk og sånt, som glemt uka etter. Ja. Og hvis du da tenker på, liksom, ok, hør gjennom Beethoven samlede verker, liksom. Og så gir du denne terningkast 6 etterpå. Hva skal Beethoven få da, liksom? Det jo helt komisk. Altså, og så fremsnakker vi i kulturavisen, ikke sant? Ja. Sånn et TV-programmer som helt middelmådige. Vi fremsnakker som et Shakespeare-drama. Ja, det genialt. Ja, ja, det jo helt komisk. Altså, det, og det et slags inflasjon da, i det å fremsnakke middelmådighet. Ja, jeg mener ganske greit enkelt at vi middelmådighet, det er noe vi ganske glad i. Ja. Men altså, når vi leser Dostojevskij nå, ikke sant? Dette jo høyklasselitteratur. Ja. Når vi leser det her nå, er jo ikke like spennende å gå tilbake og lese en samtidsroman. Nei, Da Vinci-koden litt slapp i forhold, altså. Altså, det jo, jeg bare synes det viktig å ikke glemme liksom, at det kvalitetsforskjeller, da. Jeg synes det Og så akseptere at middelmådighet greit i hverdagen, på en onsdag, liksom. Det helt greit å se et TV-program. Jeg ser 1883 nå på Paramount, har du sett den? Western-serie. Jeg vet ikke om du snakker om en gang. Nei, det en western-serie som skitbra, synes jeg, da. Ja. Skikkelig poesi, liksom. Mm. 1883 heter den. Men altså... Og det kjempebra. Det liksom virkelig bra tv-serie, men altså, jeg vil jo ikke si at dette liksom kunstens høydepunkt. Nei. Av den grunn. Jeg vil bare si, jeg liker dette her veldig godt, for det litt den western-friheten, den der eksistensielle frykten som var i western-tida. Veldig mye av disse tas opp veldig godt, samtidig som, og det liker jeg, men jeg erkjenner jo samtidig at liksom, det jo ikke Tolstojs krig og fred vi driver med her, liksom. Jeg er veldig, jeg kom på en av mine beste kamerater, Freddy Five Finger Discount. Han, han fikk et spørsmål en gang som var, hvordan føler du deg nå? Ja. Han skal fra 1 til 10. Og han svarte 5, hvor folk var som bare, hæ, har du det så ille? Han var, nei, helt. Som helt greit. 5 faktisk ganske ok. Hvis jeg hadde vært på 10, da, som folk kanskje sier, nei, jeg har en 9-10, så bare, ok, da livet ditt kan jo ikke bli bedre. Nei. Det er noe gærent med de folka da. Ja. Det ingen som har det så bra. Nei. Ja, du må liksom, ja. Livet kjipt liksom, det bare å ta det med godt humør da. Sånn er det. Du likte black metal, ja. det andre ting du har blitt merket? Altså, vi begynner å løpe litt ut av tid der, men ja, vi kan holde på litt til. Jeg synes det morsomste en ting, dette litt mer overfladisk, men det jeg synes veldig gøy, jo som sagt, dette har jeg nevnt flere ganger, men hvor likt samfunnet der vårt samfunn? Dette da adelen i Petersburg på 1860-tallet vel? 1850-1860? Ja, noe sånt. Hvor de også anser seg som veldig, veldig moderne mennesker. Og det en ting, det bruken av ordet nihilist, for sånn, jeg har ikke helt skjønt hva det betyr ennå, og denne boken hjelper meg ingenting. Nihilist blir brukt på lik linje som vi i dag bruker uttrykket kanselleringskultur, eller rasist, eller homofob, eller woke, eller alle disse uttrykkene da.
Og jeg synes det så morsomt å se at det, ingen av dem på en måte, eller for eksempel, de bruker det på samme måte som kommunist ble brukt i USA på 60-tallet. Ja. Og jeg synes det veldig morsomt å se hvordan de slenger seg rundt med sånne uttrykk, og det også på et tidspunkt her man sier at det eneste som skal til nå for unge mennesker å føle seg meget overlegne i samfunnet å klippe håret kort og gå med blå briller og kalle seg nihilist. Den jeg strykt under også. Ja, den nydelig altså. Da følte de seg helt topp. Ja. Da trodde jeg at de hadde gjort noe originalt. Ja. Det på side 428. Du har en mye mer kompakt bok. Jeg tror jeg på 600 eller annet, for hvor det står. Her det han sier det. Han sier, enkelt av våre unge damer trenger bare å klippe håret, sette på seg blå briller og kalle seg nihilister, før det føler seg overbevist om at de har fått sine egne anskuelser. Med at de har blitt originale. Ja. En annen trenger bare å merke et svagt spor som har menneskelig følelse i sitt hjerte, før han blir overbevist om at ingen kan føle som han, og at han står i det felles fremskrittstjeneste. En tredje trenger bare å oppsnappe en fremmed tanke eller lese en tilfellig side i en eller annen bok, før han tror at dette hans egne tanker. Ja, nei, det som sjokkerer meg, sånn at vi fortsatt der, at vi tror sånn der, å ha omsorg for andre medmennesker, en sånn helt unik evne bare jeg besitter, da. Ja. Så, nei, vet du, folk flest bryr seg faktisk om andre, altså. Ja, ja. Og jeg synes det var ganske herlig, den der lille... Alle de som tror at de er helt revolusjonerende ved å ha omsorg og tenke en tanke sånn, for å sitere oss selv, skjerp deg. Ja. du må ha litt høyere tanker om andre mennesker også. Det liksom ikke unik bare for at du har liksom et snev av menneskelig... Men har du noe i den var en ny liste her? Jeg har prøvd å lese meg opp, jeg har ikke skjønt det. Nei, for det brukes veldig forskjellig. Det brukes på mange forskjellige måter. Det et veldig sånn kjent filosofisk uttrykk da, å være ny list. Men de mest prominente måtene jo at hvis du nihilist, så tror du ikke på noen ting. Altså, du tror ikke at det finnes en Gud, du tror ikke at det finnes noen verdier, du tror ikke at det egentlig noe bedre enn noe annet. Da du nihilist. Du har på en måte mistet troen på verdier, egentlig. Okay. Det en måte å tenke nihilist på. Så en nihilist en som tror det egentlig ikke finnes noen verdier. Det finnes bare smak og behag, og alt egentlig likegyldig. Ja. Da du nihilist. Ja. En annen måte å tenke nihilist jo som Nietzsche veldig opptatt av nihilisme. Ja. Og for han så nihilisme det som livsfornektende. Så for han var jo kristendommen den største form for nihilisme, fordi den fornekta livet. Den la lokk på seksualdriften, den la lokk på fest og moro. Du skulle tuktes og kues. Og det mente han var livsfornektende. Det bringer ikke frem liksom, driften og udriften i oss, hvor vi bare liksom bare, party. Men ikke da disse uttrykkene nesten sånn, ikke de litt motstridende, bruken av de to? Jo, altså de brukes på mange forskjellige måter, ja. Ja. Men det er liksom det som kanskje felles, jo den der, så Nietzsche bruker noe litt annerledes, han mener det livsfornektende, og han tror jo da de ekte verdiene de som fremmer livet. Ja. Mens nihilistiske verdier de som fornekter livet. Ja. Mens den andre måten jo bare å si, det finnes ingen verdier. Ja. Så det liksom to forskjellige måter å tenke nihilisme, men det som felles liksom at du fornekter noe, da. Ja. Ikke sant? Altså, nihilistene fornekter det er i forhold til noe, livsdriften, de fornekter verdiene, de fornekter at det finnes noe som egentlig bra, da. Ja. Så det bare, det må alltid være i motsetning til noe for å på en måte kunne eksistere den nihilismen, da. Ja, så hvis du nihilist, så det jo ganske sånn, det ganske sånn, egentlig sånn kjip fyr, da, for du tror egentlig ikke... Anarkist? Ja, anarkist, men anarkistene kan fortsatt tro at det finnes masse av verdi. For eksempel, jeg jo anarkist i hjertet. Jeg jo mot all form for autoritær maktbruk. Og det bare fordi jeg tenker, jeg ikke det hjernen, men det det hjertet. Og det fordi jeg tenker bare, det er misbruk. Hvis noen kommer til meg og sier, gjør sånn. Så, hvor faen skal du si det til meg? Hva din rett til å si det til meg? Dette jo også, Dostojevskij opptatt av, hvem sin skyld det, hvem har rett til å fortelle meg hvordan jeg skal bruke de siste minuten av livet mitt? Ja. Jeg diskuterer den i boka et sted. Ja. Hvem har retten til det egentlig? Og hvis det ikke finnes noen Gud som har satt noen dagsorden, da det jo helt opp til oss. Ja, riktig. Og hvem faen du da til å komme og si hva jeg skal gjøre? Jeg lever mitt liv, du lever ditt. Hva gir deg retten til å si hvordan jeg skal leve? Ja, riktig. Og da kan du være anarkist, jeg forstår at du mot enhver form for autoritet. Du mener det umoralsk eller galt, det burde ikke være der. Men fortsatt tro at det finnes noe av verdier. For eksempel livsgnisten full av verdier. Ja, bare til at du skal ikke komme og interagere. Du skal ikke komme og ødelegge. Riktig, riktig. Men det jo kjempemasse problemer med den type anarkisme, men det så du kan være anarkist uten å være nihilist. Du har tro på verdier, liksom.
Men du har bare tro på andre verdier enn det som sosialdemokratiets som offentlige rådende verdier. Ja. Slik at det ganske sånn interessant greie, men her som brukes en nihilist som skjellsord. Ja, som kommunist eller hva enn som helst. Det liksom de gærne som kommer inn, det nihilister liksom. Ja. Anarkister og brukes som skjellsord her. Det det også? Ja, det ateister blir brukt mye. Katolikk. Katolikk blir veldig disse her. Ja. Katolikkene får jo skylda for å mistolke Bibelen. Ja, de blir anklaget. Det de som står for ateismen. Ja, de er jo en kirke for antikrist. Ja, så de mistolker Bibelen, gjør helt feil ut av Jesus, og så oppstår ateismen ut av det. Ja. Han var ikke veldig glad i katolikkene. Men du må huske på at han var jo kristen. Ja, det var han. Og dette er jo mange som påstår at dette her er på en måte altså idioten Myrsken, da, fyrstmyrsken, er et forsøk på liksom å forfekte kristen moral. Ja. Det han mener er ekte kristen moral. Så Jesus var jo et slags forbilde for Nye Testamentet, vil jeg tro da, ekte kristen moral. Ja. Jeg synes dette, det er jo det, og han går jo også mot slutten, når han går inn mot det som kanskje kan være hans sikre død hos Rogosjen, så er det jo nesten som han på en måte går da med korset sitt for å bli korsfestet, og bli offret. Så det er jo tydelig det der kristne synet som kommer igjen i boken her. Han er villig til å offre seg selv på korset for menneskeheten. Og det ser vi senere i andre bøker av Dostojevskij, at det blir viktigere kanskje til og med. Mm. Brødrene Karamazov for eksempel er jo det kristne aspektet kjempeviktig. Det er veldig viktig der, ja. Men er det take home message? Hva er liksom... Det er summert opp her. Ja, har du det? Så bra. Hva side 638 har jeg skrevet i min bok, eller det er på din. Det er ikke så mange sider i min. Nei, det er ikke så mange. Det er en mye bedre bok i deg. Hør her, dette er da prins Myrsken som prater til denne gjengen. Jeg tror det, hvis jeg husker noe rett, så er det da den gjengen som er denne adelen, som han sitter og prater til. De han på en måte anser som en gjeng uutdannede sosomikler. Og han sier, hør her, jeg vet at det ikke er nok å snakke. Det er bedre å foregå med et godt eksempel, bedre å sette i gang. Og jeg har alt satt i gang. Og kan et menneske virkelig være ulykkelig? Og hva betyr vel min sorg og min ulykke så lenge jeg har evnen til å være lykkelig? Vet de, jeg fatter ikke at noen kan gå forbi et tre. Jeg tegner jo bare trær. Og ikke bli lykkelig ved synet. Snakke med et menneske og ikke være lykkelig over at man elsker det. Og jeg kan jo ikke uttrykke alt dette, men tenk så mange vidunderlige ting man møter for hvert skritt man tar. Ting som til og med det mest fortvilete mennesket må betrakte som vidunderlig. Se på et barn, på Guds morgenrøde, se på et gressstrå, se inn i de øynene som ser på dem og elsker dem. Det her synes jeg, for meg er dette det viktigste i hele boken. Det er rett og slett alle disse som har dette livet som de bare kaster bort på og intriger, medgift og arv. Mens han her har faktisk funnet da gleden i disse små øyeblikkene. Og det er jo på en måte det jeg virkelig driver med mine bilder også. Det er veldig det å sette pris på den fantastiske skjønnheten i de små hverdagslige øyeblikkene som vi egentlig bare ignorerer og ikke gidder å se på. Da. Så det synes jeg var veldig morsomt på en måte, å se den ideen som på en måte har drevet meg til å lage mine malerier gjennom. Eller gjentatt, han skrev det for 150 år siden, men det er som den samme ideen der da. Så det traff jo meg veldig. Og så bare se det skjønne i virkeligheten liksom. Akseptere det som det der, se det skjønne der. Være klar over at du kan, virkeligheten din kan være ganske forskjellig utifra hvordan du velger å se den. Ja. Det er rett og slett hvis du går og stirrer og tenker at verden er dritt, så blir den dritt. Hvis du faktisk velger å sitte og se på skjønnheten i det, og la skjønnheten faktisk frelse verden, så vil det faktisk funke. Og det er jeg veldig, veldig, veldig opptatt av. Ja, og da får du større kjærlighet til verden, og det er kanskje det beste vernet om den verden vi har, ikke det? Å få den kjærligheten, og se skjønnheten, få kjærligheten til det. Kanskje det er akkurat sånn kunsten skal, skjønnheten skal frelse verden, som du sa. Kunne vi ha bedt om en bedre avslutning på en podcast? Dette hørtes planlagt ut. Poesi. Spontan poesi. Ja. Men veldig kult å ha deg her. Dette var gøy altså. Vi skal jo ta en Dostojevskij bok til. Takk, Karamazov. Skal du gjøre det? Ja, det blir gøy. Gi meg et par dager på lesen da.
skal lese med venstre hånda. Ok, ja, nei, veldig hyggelig. Da ses vi igjen en annen gang. Kjempekult, tusen takk for at jeg fikk komme. Takker, snakes. Snakes.